Nyansene ikke tydelige nok til at de forsvarer gjentagelsene og borringen. Det skal imidlertid ikke stå i veien for hovedinntrykket av et uhyre modig stykke litteratur, et som på sitt beste glitrer og gir leseren sterke opplevelser som ikke glemmes med det første, og som bekrefter forfatterens store talent. Og det talentet er det altså Kjersti Annesdatter Skomsvold som har, ifølge vår anmelder Leif Ekle. Du kan lese hans utvidede versjon av anmeldelsen på nettsidene våre nrk.no litteratur. I Kulturnytt har vi hørt at politisk TV-reklame ikke lenger kan forbys i Norge, i hvert fall ikke følge Høyre, Venstre og FRP, og at kinosjefer tror det kan bli færre kinoer med en ny avgift som regjeringen har foreslått. Hilde Tosterud var teknisk ansvarlig, Halvor Haugen produsent, Hugo Fermer hjelper programleder for Kulturnytt. FN øker presset på Iran i et håp om at de skal stoppe det omstridte atomprogrammet sitt, men Iran ser ikke ut til å ville gi seg. Situasjonen i landet har mange paralleller med Irak på 90-tallet. Vil det hele ende med at USA invaderer Iran, og tør USA invadere et så stort og viktig land i Midtøsten, spør vi i radioselskapet klokka 11. Ja, Nyhetsmorgen fortsetter nå klokka 8:30. Orkanen Sandy stopper trafikk, stenger børser, jager amerikanere inndørs, og tusenvis av turister er strandet i New York. Problemet er jo 11 igjen, altså hvis den øker noe mer enn sist, så blir det kaos. Hotelldirektør Jarl Haugedal i New York. Folk fikk spasmer og lammelser etter influensavaksine. Tre personer har fått erstatning, men Norsk Folkehelseinstitutt mener at vaksinen er viktig for mange grupper. Stadig flere adoptivbarn som kommer til Norge, eller en stadig større andel av adoptivbarn som kommer til Norge, har fysiske eller psykiske skader. Ja, langs den amerikanske østkysten forbereder minst 50 millioner mennesker seg på at orkanen Sandy skal treffe land. 400 000 innbyggere er evakuert fra New York, og over 5 000 flyavganger er innstilt i dag. Det brukes elektrisk verktøy langs hele østkysten av USA for å skalke alle vinduer og dører før orkanen Sandy er ventet å treffe land i kveld norsk tid. Dersom prognosene slår til, kan det bli det verste uværet på den amerikanske østkysten på flere år. En tredjedel av USA kan bli berørt de neste dagene av denne orkanen og uværet som følger, med kraftig regn, kanskje snøbyger, flom og fare for strømbrudd. Flere enn 50 millioner mennesker bor i de berørte delstatene på østkysten. Orkanen Sandy kan komme med vindkast på opp mot 280 km i timen, og det er ventet at vannstanden vil øke med mellom 1 og 3 meter det neste døgnet. I delstaten New Jersey frykter Glenn Brown for at vannet skal trenge inn i huset. That's the real thing I'm concerned about is the water pushing up from the bay and really everything converging a little more than Irene did last year. Noen kvartaler unna prøver også Ken Fellows å forberede seg. Han har bodd her i over 20 år og aldri opplevd maken til forberedelser for et uvær som nå. Han har ingen plan om å følge myndighetenes anmodning om å evakuere. I'm really not a stubborn person, but you know, kind of look at it, you try and get the best idea of what you're going to do and analyze it, and then you just, you know, you go from there. I dag er det ventet at over 5 000 flyavganger vil bli innstilt langs østkysten av USA. Også alle SAS-fly fra Skandinavia til østkysten er kansellert. Togtrafikken mellom storbyene Washington og New York vil også bli innstilt i dag. Dermed lammes kollektivtrafikken både på bakken og i lufta. President Obama la i natt ikke skjul på at han bekymret for meldingene om Sandys fremferd, og ba folk ta alle forhåndsregler. Obviously, all of us across the country are concerned about the potential impact of Hurricane Sandy. This is a serious and big storm. Både president Obama og utfordreren Mitt Romney har avlyst valgkamparrangementer som følge av orkanen Sandy. I vippestater som Ohio, Virginia og Colorado er valgkampen satt på vent. Varer uværet i flere dager fremover, vil det kunne påvirke valgutfallet når det er så jevnt som det nå er mellom Romney og Obama. Først og fremst gjelder det forhåndsstemmingen. Mange var oppfordret til å stemme de neste dagene, men uværet vil tvinge folk til å holde seg hjemme. Tiden er i ferd med å løpe fra Obama og Romney, og orkanen Sandy kan spenne bein på valginnspurten for dem begge. Jon Gelius,
Washington. Ja, Kristen Gislefoss, statsmeteorolog, velkommen. Takk for det. Når det så kraftig tak i kasta, så tyr vi til deg. Hvor beveger Sandy seg nå? Altså, den siste prognosen jeg så fra det amerikanske orkansenteret, det var at det tyder på at han til land omkring Atlantic City, altså noe sør for New York, og så fortsetter han en nordøstlig bane og kommer øst for New York, og så kurver nordover inn mot Canada. Så de siste oversiktene dere har kan tyde på at New York ikke blir rammet, at den går utenom? Nei, slett ikke. Altså, det er Orkan Center, og de sterkeste vindene har du litt ut ifra center, så New York ligger absolutt i farzonen, og vil nok trolig få ganske kraftige vinder i det han passerer denne tropiske orkanen. Så New York kan altså da bli rammet, og når det er vinder oppe i 280 km i timen, hvilke virkninger har det på landjorda? Ja, så infrastrukturen, altså telenett og alle nett som måtte henge i luft, det er jo ikke bygd for å tåle de vindstyrkene, så altså nå blåser veldig lett ned, og dermed så bryter veldig mye i sammen. Og dessuten, altså New York med såpass høye bygninger kan få en sånn kanaleffekt i gatene på den sterke vinden, altså rett og slett en forsterkning av vinden gjennom gatene. Så da kan vinden gå opp i hastighet over 280 km i timen? Ja, så han dør vel ganske fort ut med styrken i det han kommer inn over land, men at du kan få vindstyrke på orkanen, det er absolutt, og det ligger omkring 120 km i timen. Hvor vanlig er det med så sterkt uvær på østkysten av USA? Det er ikke vanlig at de tropiske orkanene kommer inn i dette området. Denne gjengen er en sånn nordøstlig bane, og det er slett ikke det vanlige. Det er vanlig at de enten treffer inn mot Florida, om statene rett nord for Florida, eventuelt inn i Karibien, mot Meksiko. Hvis de kommer ut i Atlanterhav, så følger de gjennom denne her golfstrømmen, altså Vestavindsbeltet, inn mot Island, Skandinavia, der de dør ut på veien. Men denne gjengen litt motsatt bane, altså imot nordøst, og det er slett ikke vanlig. Eller mot nordvest, unnskyld. Mange takk skal du ha, statsmeteorolog Kristen Gislefoss. Og stortingsrepresentant Knut Storberget er i New York, der flere hundre tusen mennesker altså er evakuert, som vi har hørt, og han har fulgt myndighetenes råd, og han hamstrer mat og batterier. Ja, vi tror vi er så forberedt som vi kan være. Nå bor jeg Midtown i Manhattan, så de mest utsatte områdene i New York, det er nok nede på Manhattan. Men det er jo en alvorlig situasjon for New York som er spådd. Og vi blir oppfordret om å sørge for at vi har lommelykt og batterier og mat og vann i leilighetene våre. Og det er det jo fleste av oss som da har selvfølgelig oppfylt. Men vi har en viss beredskap. Det er mange nordmenn i New York og ellers på den amerikanske østkysten som ikke kommer seg hjem nå som alle fly er innstilt. Kommunikasjonsrådgiver Ragnhild Simenstad ved den norske FN-delegasjonen i New York har bare ett råd å komme med. Følg med på lokale TV- og radiostasjoner i aviser og lytt til de rådene som myndighetene kommer med. Knut Storberget vil følge rådet om å holde seg innendørs. Jeg jobber jo i FN nå hver dag, og det er ikke langt å gå dit, så hvis det er tilrådelig så gjør jeg det, men er det ikke det så vil også jeg holde meg innendørs så lenge orkanen pågår. Ja, Knut Storberget fra New York til reporter Tonje Grimstad. Tre personer har fått erstatning etter lammelser som følge av influensavaksine. Blant dem er en kvinne i 50-årene som fikk spasmer, ryggsmerter og mistet følelsen i armer og bein etter å ha tatt vaksine for sesonginfluensa. Og det skyldes vaksinen, mener eksperter ved Norsk pasientskadeerstatning. Hun har fått en alvorlig skade som gjør at hun aldri helt ble frisk. Et stikk i overarmen. Men vaksinen som skulle holde vinterinfluensaen unna, ga i stedet en alvorlig nervesykdom. I 2010 fikk den i utgangspunktet friske kvinnen erstatning, sier kommunikasjonssjef i pasientskadeerstatninga Øydis Kassberg. Hun fikk lammelser, hun fikk spasmer og ryggsmerter og en ryggmargsskade. Og vi har da sett at denne kvinnen har fått disse plagene på grunn av vaksinen. I fjor fikk en mann i 50-årene erstatning for lammelser han fikk på grunn av svineinfluensavaksine, og for 4 år siden mistet en 70-åring evnen til å gå etter at han ble vaksinert for sesonginfluensa. Og fikk en akutt nervesykdom med nedsatt balanse og motorisk kontroll.
Og dette en kjent, men ekstremt sjelden bivirkning, og han har fått medhold I at det vaksinen som skyldes disse plagene. Ifølge beregninger tok 400 000 nordmenn vaksine mot sesonginfluensa I fjor, og for 3 år siden ville 1 million nordmenn beskytte seg mot svineinfluensa. For hver million vaksinedose som blir gitt, regner forskere med at 1 til 2 personer blir rammet av en potensielt dødelig nervesykdom. Guillain-Barré-syndrom det en nervelammelse hvor det altså dannes antistoffer mot nervene som gjør at pasienten blir lammet. Nervene slutter å fungere. Heldigvis så kommer de fleste seg igjen. Sier medisinsk fagdirektør I Legemiddelverket Steinar Madsen. I fjor mottok Legemiddelverket meldinger om 5 personer som fikk det her syndromet etter å ha vaksinert seg. Madsen sier det ikke får noen konsekvenser for godkjenningen av vaksin. Vaksinen gjør mye, mye mer nytte enn skade for befolkningen. Men det selvfølgelig veldig trist for den enkeltpasient som blir rammet. Reporter I innslaget, det var Kristine Svensen. Og det kan være farligere for folk I risikogruppen å droppe influensavaksinen, det sier Hanne Nøkleby, som divisjonsdirektør I Norsk Folkehelseinstitutt. Og det må jo alltid I forhold til en vaksine gjøres en vurdering, så man ser på hva man kan risikere med vaksinen, I forhold til hva man risikerer hvis man blir syk. Vi vet også at 900 000 mennesker dør av influensarelaterte sykdommer her I landet hvert år, og at mange får varig nedsatt helse, så... I den vurderingen så det fortsatt ingen tvil om at det mye farligere for folk I risikogruppene å få influensa enn det å ta influensavaksine. Ja, Hanne Nøkleby, divisjonsdirektør I Norsk Folkehelseinstitutt. En større andel av de adoptivbarna som kommer til Norge har fysiske eller psykiske skader, det viser tall fra Barne- og familiedirektoratet. Synkende tilgang på adoptivbarn I mange land gjør at flere norske foreldre søker om å få adoptere barn med spesielle behov. Det sier direktør I Barne- og familiedirektoratet, Mari Trommalle. Vi ser at det flere barn som kommer til Norge med spesielle omsorgsbehov. Og selv om dette tallet fortsatt lavt, så har dette tallet økt de siste årene. Mens nordmenn adopterte 700 barn fra utlandet I 2005, tallet nå mer enn halvert. Økt velstand I mange land gjør at flere kan og vil beholde barna selv, I hvert fall de friske barna. Dette gjør at flere norske foreldre nå søker om å få adoptere barn med spesielle behov, sier barne- og ungdomspsykiater Ruth Kari Ramlett, som vurderer slike søknader. Det kan bli fristende for søkere som har stått lenge I kø og ventet på barn og søker barn med spesielle behov for å komme utenom køen. Hun frykter at mange kan komme til å undervurdere hvor krevende det kan være å ta seg av et slikt barn. Det kan være fysisk sykdom som lett kan korrigeres, altså medfødte misdannelser, eller det kan være tilstander hvor de har nødt til å følges opp av hjelpeapparatet over lang tid. Og det kan være barn som man på en måte ikke helt får oversikten over hvor skadet at det risiko for senfølger av de tilstandene de har. Øystein Gudim daglig leder I Adopsjonsforum som formidler utenlandsadopsjoner. Han sier at det å adoptere disse barna krever at foreldre tenker seg ekstra godt om. Finnes det behandlingsmuligheter I nærheten av der man bor? Finnes det andre med sånne erfaringer som man kan søke råd hos? Det noe med at man skal tenke gjennom mer enn bare det å få fullført en adopsjonsprosess. Man skal tenke mange, mange år fremover. Reportere her, Tom Ingebrigtsen og Thor Henry Bjor. Og en som mener det bra at flere norske par villige til å adoptere barn med sykdommer eller skader, Helge Solberg. Han teamleder I Verdens Barn, en av organisasjonene som formidler adopsjon av barn til Norge. I utgangspunktet det veldig positivt at de foreldrene som ser seg I stand til å kunne gi et barn med ekstra omsorgsbehov enn et nytt hjem, så det en stor fordel både for barnet og stor glede for familien. Både du og din kollega da, Øystein Gudim har jo selvfølgelig respekt for at foreldre ønsker å prøve å adoptere denne type barn, men hvilke tanker bør de gjøre seg før de eventuelt går til et skritt å adoptere et barn som har slike problemer du beskrev? Jeg tror det veldig viktig at alle som tenker på å adoptere går gjennom en runde med seg selv. Hvilke grenser vi? Hva kan vi makte? Hvilken fremtid ser vi for oss, og vårt fremtidige barn? Ingen tjent med at noen påtar seg oppgaver som de ikke makter, hverken barn eller foreldre. Helge Solberg, teamleder I Verdens Barn, og mer om denne saken I adopsjon i Puls på NRK 1 I kveld.
Klokka den går mot 8.44. Dette er hovedsaker I Nyhetsmorgen. Orkanen Sandy stopper trafikk, stenger børser og jager amerikanere inndørs, og tusenvis av turister strandet I New York. En større andel av de adoptivbarna som kommer til Norge har fysiske eller psykiske skader. Og senere skal du få høre om suksessen med vikarpool for helsevesenet I Østre Toten. Men først til Trysil, for det urettferdig at vi skal ta en stor del av belastningen for at det skal være ulv I Norge, sier ordfører Ole Martin Norderhaug fra Arbeiderpartiet. Den høsten det observert stadig flere ulv I Trysil, og ordføreren mener rovdyrpolitikken bør legges om. Vi mener det urimelig og urettferdig at vi skal bære ansvaret for ulveforvaltningen I Norge. Vi mener at det bør være en bedre byrdefordeling enn det som nå skjer. Og vi bekymret over at både beitenæringen vår, både når det gjelder sau og også I sommer med tilfelle med storfe, at den snart en saga blott. Det har begrenset friheten min på en måte. Jeg mye redd når jeg ute og går. Ingrid Bensen står ved bålpanne foran en gapahuk på Slettås I Trysil kommune. Her inne på skogen langs veien mellom Rena og Jore bor det 206 mennesker og en ulvefamilie. Jeg har sluttet å gå turer alene på kvelden, jeg har sluttet å gå lange skiturer alene. Jeg driver med storfe, så det påvirker meg mye I jobben min også. Det blitt ny fart I ulvedebatten etter at et offentlig utvalg tidligere I oktober foreslo at ordningen med ulvesone skal videreføres. Det vil si at ulven fredes I flere av grensekommunene I Øst-Norge. Miljøvernminister Bård Vegard Solhjell, som møtte Trysil-ordføreren I politisk kvarter tidligere I morges, fastslår at vi skal ha ulv I Norge. Og vi har veldig få ulv I Norge, cirka 30 individ. Men så har vi en utfordring, og det at vi har bestemt at fordi vi ikke ønsker at ulv skal spre seg over hele landet, og for eksempel kunne ta sau mange plasser, så har vi laget en ulvesone. Miljøvernministeren forsvarer ordningen med ulvesone, og mener dette den beste måten for å sikre en ulvestamme. Det vi må være klare over da, at hvis vi hadde tatt vekk ulvesona, sagt at ulv kan være over hele Norge, sånn som det med de andre rovdyrene, så ville konsekvensene for blant annet at den tok sau over hele Norge være mye, mye større. I dag så tar jo ulv langt mindre beitedyr enn de andre store rovdyrene våre. Nei, jeg har bare lyst til å si at det snakkes hele tiden om denne ene ulven som man møter, men vi opplever altså flokker, og folk redde for å sende unga sine ut. Og jeg har også møtt voksne menn som faktisk erkjenner at de føler seg utrygge. Ja, ordfører Ole Martin Norderhaug I Trysil og miljøvernminister Bård Vegar Solhjell hørte vi der fra politisk kvarter som var ved Per Arne Bjerke. Og vi skal gjøre et hopp til Ukraina. Der telles stemmene fortsatt etter gårsdagens valg til nasjonalforsamling. Valgdagsmålingene gir riktig nok seier til sittende president Viktor Yanukovych med rundt 30%. Utenriksmedarbeider Morten Jentoft, hvordan skal vi tolke resultatet? Altså kanskje delvis et tillitsvotum til Yanukovych? Ja, I hvert fall så gir valgsystemet I Ukraina, der man har et kombinert system av partilister og enkeltmandater, det gjør I alle fall det systemet at med en oppslutning på mellom 30% og 35%, ja, så vil partiet, regionpartiet til sittende president Viktor Yanukovych, trolig kunne regne med et flertall I parlamentet, og dermed så vil man altså sikre da at den politiske kurs da, som Viktor Yanukovych står for, den vil være også da ligger fast da I alle fall 3-4 år fremover, mens altså den fengslede opposisjonslederen Julia Timosjenko, hennes parti Batkivskina, som betyr Fedrelandet, det blir da det nest største partiet, men antageligvis uten å kunne få tilstrekkelig med stemmer da til å kunne rokke både ved hennes situasjon der hun sitter fengslet, eller ved den politiske kursen som Ukraina nå fører. Ja, et stikkord for opposisjonen jo da en fengslet opposisjonsleder. Et annet stikkord jo proffbokser, og det vel en person som
Vladimir Klitschko, så vidt jeg vet, kanskje har gjort det overraskende bra. Ja, du tenker sikkert på hans bror, Vitali Klitschko. Ja. De er begge voksere da, men det Vitali Klitschko som nå har kastet seg inn i politikken med et smell. Partiet hans heter jo også Slag da Odar på ukrainsk og russisk. Og det partiet ser ut å suse inn i parlamentet med en oppslutning på mellom 12-15%. Og Klitschko, han er jo noe så sjeldent da som en intellektuell proffbokser, som har også vist seg å ha politisk teft. Det interessante med han er at han kan favne over dette skillelinjen som går i Ukraina mellom en i hovedsak russisktalende østlig del, Klitschko er selv russisktalende, og en ukrainsktalende vestlig del. For Klitschko, han er ukrainsk nasjonalist, det sier han. Han slåss for det ukrainske språket, men han er jo selv opprinnelig russisktalende. Sånn at selv om han nå da havner i opposisjon, så tror han nok at han kan bli en politiker og regne med i Ukraina fremover. Og han er jo en mann med en enorm popularitet i hele Ukraina, i store deler av befolkningen. Så får vi se der om hvordan den politiske virkelighet i parlamentet da vil påvirke hans popularitet som politiker. Altså, det var jo mer enn 3700 valgobservatører på plass i dette folkerike og meget store landet. Hva melder de om? Ja, de melder om at det har vært visse brudd på reglene for valg, men samtidig er det interessant å se at Ukraina klarer å gjennomføre en reell politisk valgkamp med reelle politiske krefter som slåss mot hverandre på en noenlunde skikkelig måte. Det kan man jo ikke si at Russland har klart den siste tiden, sånn at det er jo, hvis det skulle vise seg at OSSE da jo gir da et sånt et noenlunde tillitsvotum da til gjennomføringen etter valget, så er det en stor seier for Ukraina som nasjon ved siden av det vellykkede fotball-EM som de gjennomførte. Sånn at til tross for at det er negative tendenser med en sentralisering av makt rundt sittende president Viktor Yanukovych og hans regionparti, så er det også positive tendenser. Et demokrati som i alle fall lever med visse svakheter. Pressefrihet som også sliter, men som tross alt finnes der. Så er det interessant og gir da håp for Ukraina fremover. Mange takk for den orientering, utenriksmedarbeider Morten Jentoft. Vi holder oss utenriks, for i Israel er valgkampen i full gang. Det skal avholdes valg i januar, men statsminister Benjamin Netanyahu kom alle i forkjøpet ved å annonsere en allianse med det ytterliggående partiet til utenriksminister Avigdor Lieberman. Avtalen er sterkt kritisert av opposisjonen, og det murres også i egne rekker. I kveld skal Likuds sentralkomité stemme over denne avtalen. Det kom som en stor overraskelse på de fleste israelere da statsminister Benjamin Netanyahu i forrige uke annonserte at hans parti, Likud, og partiet til utenriksminister Avigdor Lieberman stiller felles lister i valget som skal avholdes i januar. På dette tidspunktet trenger staten Israel at vi forener vår styrke, sa Netanyahu torsdag på en pressekonferanse, og siden har israelske politikere og kommentatorer spurt seg om det ikke heller var Netanyahu som trengte en slik avtale for å forsøke å sikre seg en tredje periode som statsminister. Opposisjonen på venstresiden har vært knallhard i sin kritikk. Dette trekket ved å alliere seg med et så ekstremt og rasistisk parti viser at det er politisk panikk, sa Shelly Yachimovic, leder av det israelske Arbeiderpartiet, med henvisning til Avigdor Liebermanns parti, Israel Beiteinu. Også Sentrum Venstre-avisene er harde. På lederplass skriver avisen Haaretz at ikke bare har Netanyahu valgt å alliere seg med et parti som vil ydmyke den arabiske minoriteten og foreslår antidemokratiske lover, men også med en partileder som er mistenkt for alvorlige forbrytelser. Lieberman er under etterforskning for korrupsjon. Selv benekter han straffskyld. Netanyahus første test på avtalen, som han og Lieberman framforhandlet sammen, kommer i kveld. Da møtes Likuds sentralkomité for å stemme over avtalen, og ifølge israelske aviser legges det nå press på medlemmene for å få avtalen gjennom. Flere Likud-representanter har vært skeptiske til avtalen og urolige for at det kan føre til tap av velgere. De kan ikke ha blitt beroliget gjennom helgen.
Meningsmålinger i israelsk media viser at en felles liste mellom Likud og Israel Beiteinu vil få færre plasser enn partiene ville gjort om de stilte hver for seg. Avtalen stiller også sentrum- og venstrepartiene på prøve. De har selv forhandlet om samarbeid uten å ha vært i nærheten av å lykkes. Nå kan de ha fått hjelp fra sine politiske motstandere, og det snakkes til og med om at listen kan ledes av enten tidligere utenriksminister Tzipi Livni eller tidligere statsminister Ehud Olmert. Det sa Midtøsten-korrespondent Sigurd Falkenberg Mikkelsen. På Østre Toten har de startet en såkalt vikarpool for å dekke behovet for helsepersonell. Samtidig fører ordningen til at flere ufrivillige deltidsansatte får full stilling. Nei, nå er det snart middagstid, så da dekker på bordet og gjør det klart. På Labo Bo- og Servicesenter i Østre Toten er de ansatte i full gang med å gjøre klart til middag for de 8 brukerne på avdelingen. I Østre Toten kommune har det lenge vært arbeidet for å få til en vikarpool, og nå er de endelig i gang. En vikarpool virker slik at ansatte som har ufrivillig deltidsstilling kan få jobbe full stilling, ved at de sier ja til å bli flyttet rundt på de forskjellige bo- og servicesentrene og i hjemmesykepleien. Før hadde de små stillinger knyttet til ett sted, nå jobber de 100% fordelt på flere ulike arbeidssteder. Linda Berg synes vikarpoolen gir en unik mulighet. Det første var jo at det var mulighet for full stilling. Det har jo vært vanskelig, det har jeg ønsket meg mange år. Så, men det er ikke mange fulle hjelpepleierstillinger ledig. Så nå bidde muligheten seg, så da slutter jeg på det. Så langt er det 8 ansatte, 5 sykepleiere og 3 hjelpepleiere som er med i vikarpoolen i Østre Toten kommune. For dem betyr det flere arbeidssteder med mer forutsigbar inntekt og arbeidstid. Jeg hadde en stilling på 60%, og så hadde jeg en på 6,92. Ja, så litt sånn klassisk brøk. Ja, det er mye rare stillingsbrøker i kommunen. Ja. Hvor mye jobber du nå? Nå har jeg 100. Jeg er veldig fornøyd med det, for nå har jeg en fast turnus. Så nå vet jeg når jeg skal på jobb, og jeg trenger ikke vente på at de ringer og lurer om jeg kan komme. Men ikke alle de ansatte er like positive til å være med på opplegget. For mange betyr fast arbeidssted mer enn at de har full stilling, forklarer leder for prosjektet i kommunen, Jan Arild Brandshaug. Ja, så vi har gjort en kartlegging blant alle ansatte i kommunen i vår virksomhet, da, som hvorvidt de kunne tenke seg å jobbe i vikarpoolen for å liksom kartlegge hvor stort behovet er. Og da er det mange, kan si det som 70%, som ikke ønsker dette. De ønsker å ha et fast arbeidsmiljø og et fast arbeidssted. Men de 8 ansatte som er med på opplegget er glade for å slippe små stillinger, og det er fleksibelt også for arbeidsgiveren. Vikarpoolen er et prøveprosjekt som helsedirektoratet har satt i gang. Bare 4 norske kommuner er med så langt i prosjektet. I Østre Toten er de alltid alt svært fornøyd med vikarpool, sier Jan Arild Brandshaug, som mener det både er positivt for arbeidsplassen og de ansatte. Det er klart, det har jo alt å si. Du slipper å jakte vakter, og du jobber mindre ubekvemt, og du kan på en måte slappe av litt, da, for de fleste greier seg jo ikke på en 40-50% stilling, så de er jo nødt til å jakte vakter for å få fylt opp, for å greie seg rett og slett. Denne reportasjen fra Østre Toten var laget av Ragnhild Moen Holø. Så skal vi snakke om været. Fjellet i Sør-Norge først, der blir det litt snø i dag. Utover dagen blir det oppholdsvær nord i Langfjella. Østland og Telemark ser vi samlet. Regn nær kysten, ellers sludd og snø. Utover dagen enkelte snøbyger, regnbyger nær kysten. I kveld blir det oppholdsvær i vestlige deler av Østlandet og Telemark. Agder, utover ettermiddagen, nordvestlig opp i liten kuling på kysten, snøbyger, regnbyger på kysten, i kveld opphold. Rogaland får litt regn i dag, i høyden og indre strøk, sludd eller snø. Fra ettermiddag, nordvest liten kuling og etter hvert oppholdsvær. Hordaland, litt regn, i høyden og i indre strøk, sludd eller snø. Nå i formiddag blir det opp i liten kuling på kysten, etter hvert opphold og noe sol i Hordaland. Sogn og Fjordane og Møre og Romsdal, perioder med pent vær, er den korte meldingen der. Trøndelag, sørøst opp i liten kuling, i grensetrakten i sør kan hende litt snø, ellers for det meste pent i Trøndelag.
Nordland, enkelte sludd og snøbyger, mest da på kysten. Fra i ettermiddag liten kuling i sør, lettere skydekke og lange perioder med oppholdsvær i Nordland. Troms får stort sett pent vær i dag. Og så nordover til Finnmark, enkelte byger på kysten i nord og skyet opphold på vidda, ellers stort sett pent vær. Så går vi over til Nordensjøland på Spitsbergen, på kysten i vest, liten kuling, skyet eller delvis skyet oppholdsvær. Så tar vi med oss temperaturene som ble målt klokka 7. Svalbard lufthavn minus 9, Kirkenes minus 7, Vardø pluss 1, Alta minus 10, Tromsø Langnes minus 5. Bodø pluss 1 grad, Brønnøysund minus 1, Trondheim Værnes minus 8, Molde minus 5, Bergen-Flesland pluss 2, Stavanger og Kristiansand begge pluss 7. Gardermoen 0 grader, og på Lillehammer var det minus 5. Røros er nede i minus 14, og Oslo Blindern hadde 1 pluss grad da klokka var 7. Ansvarlig for nyhetene på morgenen, Arild Svalbjørg, produsent for Nyhetsmorgen, Eli Bjelland, teknisk ansvarlig Hilde Tosterud, her i studio Øystein Heggen. Du er selvironisk, ikke sant? Prøver å le av dine egne skavanker eller svake sider. Ja, for vi bretter ut om alt fra egen angst til kroppsfasong for å få andre til å le. Men hvor mye hjelper egentlig ironien på selvfølelsen? Hør Ekko rett etter Dagsnytt. Ekko 9-11 i NRK P2. Orkanen Sandy stopper trafikk, stenger børser og jager amerikanere innendørs. Urettferdig at Trysil må tåle belastningen for at vi skal ha ulv i Norge, sier ordfører. Her er NRK Dagsnytt klokken 9. De høye bygningene på Manhattan i New York kan gjøre at vinden fra orkanen Sandy blir enda sterkere, sier statsmeteorolog Kristen Gislefoss. Orkanen er på vei mot storbyene langs østkysten av USA. Og vinden kan komme opp i hele 280 km i timen, sier Gislefoss. Ja, så infrastrukturen, altså telenett og nett som måtte henge i luft, det er jo ikke bygd for å tåle de vindstyrkene, så alt sånn blåser veldig lett ned, og dermed så bryr det veldig mye i sammen. Og dessuten, altså New York med såpass høye bygninger kan få en sånn kanaleffekt i gatene på den sterke vinden, altså rett og slett en forsterkning av vinden gjennom gatene. 5000 flyoverganger til og fra USA er i dag innstilt. Det er urettferdig at Trysil skal ta en så stor del av belastningen for at vi skal ha ulv i Norge, sier ordfører Ole Martin Norderhaug fra Arbeiderpartiet. Denne høsten er det observert stadig flere ulv i Trysil, og ordføreren mener rovdyrpolitikken nå bør legges om. Vi mener det er urimelig og urettferdig at vi skal bære ansvaret for ulveforvaltningen i Norge. Vi mener at det bør være en bedre byrdefordeling enn det som nå skjer. Og vi er bekymret over at både beitenæringen vår, både når det gjelder sau og også i sommer med tilfelle med storfe, at den snart er en saga blott. Et offentlig utvalg foreslo tidligere denne måneden at ulven fortsatt skal være fredet i grensekommunene i Øst-Norge. Miljøvernminister Bård Vegard Solhjell forsvarer ordningen og mener dette er den beste måten å sikre en ulvestamme på. Det vi må være klare over da er at hvis vi hadde tatt vekk ulvesona og sagt at ulv kan være over hele Norge, sånn som det med de andre rovdyrene, så ville konsekvensene for blant annet at den tok sau over hele Norge være mye, mye større. I dag så tar jo ulv langt mindre beitedyr enn de andre store rovdyrene våre. Minst 88 mennesker er drept i kamper mellom buddhister og muslimer i Myanmar denne måneden, melder landets myndigheter. Over 26 000 mennesker er jaget på flukt på grunn av opptøyer og ildspåsettelser i landet som tidligere var kjent som Burma. Bare denne helgen ble flere hundre boliger satt fyr på. Den gamle konflikten mellom buddhister og muslimer blusset opp igjen i sommer i hevnangrep etter at en buddhistisk kvinne ble voldtatt og drept. NRK Dagsnytt, Ida Creed. NRK
angst? For små pupper? En kropp uten armer? Eller et liv uten kjæreste? Norske humorister underholder oss med sine egne svakheter. Selvironi gjør at vi lettere kan le av det som er vanskelig. En vellykket overlevelsesstrategi? Eller kan de mest ironiske av oss bli nesten selvutslettende? Og så skal du i dag få bli med til Frihetens hus. På en øy i Hellas så finnes det et gammelt sinnssykehus som har fått nye beboere. Tenåringsgutter fra Pakistan, Sierra Leone og Afghanistan med noe felles. De har alle lagt ut på en livsfarlig reise for å finne lykken i Europa. Ekko har besøkt Villa Asadi. Vi tar deg med dit den neste timen. Jeg heter Mona Myklebust. Ekko denne siste mandagen i oktober er i gang. Helt fra han var liten har selvironien fungert som et forsvar mot mobbing, som en måte å komme seg gjennom hverdagen på. Sebastian Kjørstad født uten armer og bein. Nå driver han med stand-up, der han tuller om seg selv og sitt eget handicap. Hei, det Sebastian. Hei, Sebastian. Det Kristian. Hei, du. Hei. Det går bra. Hvordan klarer du å ta telefonen, egentlig? Ja, nå slang jeg den på skulderen, så dro jeg nesa over touchpaden og tok den. Ok, så du legger telefonen opp på skuldra, og så drar du nesa? Over paden som man gjør på smarttelefoner, og så sparer den. Hvordan får du den opp på skuldra, da? Legger den med munnen. Du putter den i munnen, ja. Let's give him a big round of applause. The man they call Sebastian! Ja, jeg heter Sebastian Kjørstad. Jeg 28 år, født i Oslo. Kan du beskrive selv hvordan du ser ut? Ja, jeg cirka 95-96 centimeter høy. Veier rundt 40 kilo, litt under kanskje. Jeg har da på venstre side, så har jeg en tilsvarende ingen stump da, bare en rett skulder. På armen, ja. Mens på høyre så har jeg en liten stump som stikker ut. Hva bruker du den til, da? Jeg bruker den mest til å trene, og så har jeg en fin tatuering på den, og litt sånne ting. Ok, fikk du med deg det? Altså, se for deg at du har en vanlig mannekropp, ikke sant? Og så tar du saksa og bare fjerner begge armene. Kapper rett av, rett vekk. Men han har jo heller ingen bein, så de kan du i grunn også ta vekk. Bortsett fra noen få små tær som går ut fra hoftaen sin. Og så har jeg to tær på venstre, og på venstre så kan jeg holde ting og ta tak i ting og skrive på PC. Og venstre er liksom... Du kan skrive med tæren? Ja, men på PC, så sånn, sitter og trykker på det. Ja. Jeg kan skrive med pen også, men da bruker jeg munn. Men ja, og så på høyre er det tre tær. Men det venstre toa mi jeg bruker til alt da. Sånn på tastatur, på mobil, på å kjøre rullestol. Så det venstre toa. For du skriver jo SMS og sånn. Ja, SMS, mail. Med tæren? Med tæren, ja. Utenom det så ser i grunn Sebastian ut som en ganske vanlig fyr. Med skjegg og briller, og stort sett med en røyk som noen har puttet i kjeften hans. Hvor er det vi skal her nå, da? Nå skal vi til studio. Til studio? Ja, det er det vi kaller det. Det er der jeg jobber når jeg jobber med stand-upen min. Så er det en kompis av meg som har et som leier et musikkstudio, hvor han jobber med musikk. Og så kommer jeg inn dit og jobber når jeg er kreativ, når jeg vil være kreativ. Kommer alle vitsene vi skal høre i kveld til å handle om at du ikke har armer og bein? Nei. Eller, det vet jeg ikke enda. Jeg er ikke for at alle vitsene kommer til å handle om det, men de fleste i dag kommer til å handle om det. Jeg ble kalt ut på sesjon da jeg var 18 år. Det var gøy. Fatt der mennesker skulle kle meg som Rambo og komme med og sånn, «I'm gonna blow shit up!» Men vi kom på sesjon da. Stiller jeg meg i kø som alle andre og har liksom... Folk skal vente på å få utfyllingsskjemaer og kopp og pisse, da. Så er det en Karl Nordlending som sitter bak disken, så sier han
Ja, her papirene. Her koppen du skal passe i. Så bare lener han seg over. Ja, vent nå litt. Jeg tror jeg skal ringe sjanten. Ja, jeg slapp militæret. Det alle sitter der bare... Jeg søkte noen fallskjermjegere, de bare, nei. Jeg fikk også min share av mobbing av dem, og det, men det tror jeg gjorde meg bedre, da, for å si det sånn. For jeg tror det at hadde jeg blitt utelatt fra å få den mobbingen som andre fikk, så hadde jeg følt meg kanskje kjipere, da. Hvis du skjønner litt hva jeg mener. Fordi en ting er mobbing som er alle mot en, og det er feigt, og det er kjipt, liksom. Men når det er sånn mobbing, småmobbing innad i vennegjengen, sånn der erting, liksom, det tror jeg bare man kan bli sterkere av. Det tror jeg er bra, for man bygger hverandre litt opp også. Man må tåle litt shit ut i verden, og da er det greit at man får det først av vennene sine, liksom. Men hva tror du var grunnen til at folk ikke mobba deg noe særlig? Jeg kunne jo mobbe meg selv. Det er også en stor greie. Jeg kunne liksom si sånn, haha, nå må jeg stå og coache dere jævlig igjen i fotball, for nå, jeg kan ikke spille, liksom. Så da må jeg stå og kauke på dere i stedet for, liksom. Det skipper jeg. Når var det du begynte liksom å kødde med deg selv? Jeg var liten, tror jeg. Ja. Jeg tror jeg var bitteliten jeg begynte å kødde med meg selv. Jeg elsker jo å lage spøker, så det er alltid lettest å lage spøker om seg selv, holdt jeg på å si. Men skjønte du at det var en slags forsvarsmekanisme, at hvis du kødde med deg selv, så var det ingen annen som gjorde det? Nei, jeg tror ikke jeg tenkte over det. Jeg tror jeg bare gjorde det for å gjøre det, holdt jeg på å si. Det kan være at underbevisstheten min tenkte over det, men ikke, ja. Men ikke jeg, holdt jeg på å si. Men ettertid har jeg jo tenkt at det har kanskje vært en bra forsvarsmekanisme, da. Å være selvironisk. Selvfølgelig, jeg kan huske i min ungdomstid at det var noen ganger hvor jeg tenkte liksom, hvorfor må jeg være sånn når andre kan, og særlig når jeg ville være veldig glad i fotball. Så jeg ville jo spille fotball, og gjorde det på mange måter også. Men det var noen ganger hvor du var sånn, selvfølgelig skulle ønske at du hadde armer og ben. Jeg skal ikke lyve, jeg skal ikke si at jeg alltid har vært kjempehappy med det, men nå er jeg en gang sånn, når jeg er født sånn. Og da er det det, og da må du jobbe med det, og da var det bare å gå videre. Og leve med det du har. Kan du ikke prøve ut en av vitsene på meg, da? Jeg kan prøve ut en av vitsene på deg? Ja. Ja, det kan jeg gjøre. Ja, hva da? Et eksempel på hvor effektiv NAV er, da. Og når man kommer inn på NAV, jeg kommer inn på NAV Frogner, så er det 16 skranker, cirka, med betjeninger, da. Så bare, så kommer jeg bort til dame på skranken, og sier jeg tror du har litt klart med attføringspenger. Og så smelter du dame. Ja, du trenger en legeerklæring, du, Sebastian. Sånn. Og så sier hun, og så må du komme tilbake med legeerklæring hver sjette måned for at tilstanden ikke har forandret seg. I hope, I wish, but no. Man må bruke det som icebreaker uansett først da man møter publikum, for man må liksom, når jeg møter publikum så må man få noen av de barrierene som ligger der skjult da. Ja. Og da må man liksom dra en joke på starten. Om det da, for å få dem til å synes at det er ok, faktisk. Altså, når man snakker om selvironi, så er det et poeng som er veldig viktig for meg, og det er at man ikke går over den grensen og blir en klovn, da. For hvis man drar den selvironien for langt, så blir man stående og driter seg selv ut så hardt at man blir selv noe dum ut. Det som er viktig med selvironi er å bruke den nok til å kunne le seg selv, men til å bli seende kul ut, da. Du har sånne små morsomme ting som at når du ringte på, så smalte det fra faderen, liksom. Så bare sånn lukker du opp, eller... eller liksom... Eller når noe var tatt fra øverste skapet, så kom faderen og bare... Ja, det var helt sikkert Sebastian. Skjønner du, liksom? Det var... Ja. Og unkeen min kunne bestemme å pelme meg, liksom, fra en klippe med 2 meter over vannet, uten å tenke over at det så jævlig sadistisk ut for resten av... av folka på stranden. Men det... Det har alltid vært mye galgenhumor, og det setter jeg mye pris på. Men sånn er det vi alltid må... Altså, jeg tror ikke det bare kommer med meg. Jeg tror alle har godt av å kunne le litt av seg selv. Det er viktig. Ja, det sa Sebastian Kjørstad. Reporter her, det var Christian Ingebretsen. Og hele denne P3-dokumentaren kan du gå inn på NRKs nettsider og høre. Her i Ekko nå så tenkte jeg at vi skulle dykke ned i begrepet selvironi de neste minuttene. For de fleste av oss, ikke bare komikerne, vil jo helst være det. Romslige og humoristiske mennesker som klarer å tøyse og le av våre egne svakheter. Man er jo selvironisk, ikke sant? Men er det virkelig så enkelt? Det kan jo tenkes at det er for eksempel noen tårer bak ironiens litt harde rustning. Men
begrepet retoriker Trygve Svensson, Institutt for informasjons- og medievitenskap, Universitetet I Bergen, lang titel der. Velkommen til Ekko. Tusen takk for det. Jeg har tenkt å spørre deg om det går an å definere hva selvironi er. Det vi I hvert fall vet litt om at ironi noe vi har holdt på med veldig lenge, vi mennesker. Allerede I antikken så finnes det et ord, altså ordet ironi kommer fra gresk eironeia, som som betyr noe sånn som å forestille seg, eller å drive med skrømt, som det ofte blir oversatt I litt sånn arkaiske ordbøker. Så kom ikke med Harald Eia på 90-tallet dette her? Nei, altså, du kan si at når Sokrates, ikke sant? Det mange som har hørt om det, Sokrates sine dialoger, og hans inngang til de veldig ofte å være litt naiv, spille litt dum, komme med spørsmål som da den andre dialogpartneren skal svare på. Det også en form, det en tidlig form for ironi der I seg selv. Så så selve begrepet ironi gammelt, og da hører selvfølgelig også selvironien med. Mange kaller det en slags forsvarsmekanisme, det at man spøker med sine egne svakheter. Men hva skjer egentlig med språket, med kommunikasjonen vår, når vi forsøker å være ironiske eller selvironiske? Ja, jeg tror, for det første så må vi være klar over at ironi, for å kunne være ironisk, så forutsetter det at du har god kjennskap til språket. Altså, det en grunn til at for eksempel Nytt på Nytt her på NRK alltid har norske gjester. Det hadde ikke vært like enkelt å være morsom hvis de hadde hentet inn svensker og engelskmenn, sånn som Skavlan gjør for eksempel. Ja, hvorfor må man kunne språket så godt? Det har med at altså, ironi blir jo regnet som en av de fire mestertropene I språket. En av de fire grunnfunksjonene som du bruker når du skal gjøre noe litt spesielt med språket. De andre metafor og så videre. Og ironi nok den mest avanserte. Det mye enklere, det enklere å dra en rett framvits på engelsk enn å være ironisk. Det har noe med lagene I ironien. Det samme vil I alt, for eksempel Thomas Seltzer, ikke sant, med Trygdekontoret. Han også vil ha problemer med å gjøre noe annet enn å snakke den østlandsdialekten han har. Men hva konkret det vi gjør da med språket vårt når vi forsøker å være ironiske? Ja, I retorikken så skiller man mellom ulike typer. For eksempel så har du den sosiale ironien. Det sånn som I dag når halve byen begravet I slaps, så sier alle som møter hverandre fint vær I dag. Ikke sant? Ja. Det er noe av den måten vi får hverdagen til å gå rundt på. Hvis jeg møter en student som har skrevet en ganske dårlig oppgave, så kan jeg kanskje begynne med å si, ja, jeg tviler på at du får Nobelprisen. Det en måte, og det er en slags sånn, det kan vi kalle en slags sosial olje. Det en ironi som rett og slett gjør det lettere for oss å være sammen. Men så finnes det jo også, altså det finnes jo også infame typer ironi, sånn som sarkastisk ironi. Og selve ordet sarkastisk kommer jo faktisk også fra det gamle greske ordet for å rive I stykker kjøtt. Så de er også klar over hvilken makt som fantes I språket og hvordan ironien kan være et grusomt våpen. Noe av det du gjør, Trygve Svensson, blant annet, det å se på hvordan ja, for eksempel statsministeren taler eller en president I USA og ser på språket de bruker. Hvor vanlig at maktpersoner selvironiske når de taler? Ja, og det et veldig interessant spørsmål, og Sånn som jeg forstår at vi skal snakke litt om her I dag, så er det forskjellen på når folk som en utsatt og en svak posisjon snakker, og hvis du I en maktposisjon. Og det jo klart, hvis du I en maktposisjon, så inngår du I et helt annet spill. I USA har de en veldig morsom institusjon, som de kaller White House Correspondents Dinner, som en årlig event som de har holdt på med siden 20-tallet, der presidenten da møter hele pressekorpset I USA. Og holder en tale der det meningen at de skal være veldig selvironiske. For eksempel Obama for 2 år siden holdt en lang tale der han viste filmklipp fra Løvenes konge. Og sa, ja nå har vi endelig svaret på hvor jeg kommer fra. Og da det liksom denne Løvenes konge, denne løvebarnet som blir løftet opp I Kenya.
Og for Obama var jo det en måte å gjøre narr av egentlig alle disse folkene som har laget så mye oppstyr rundt hvor han kommer fra og hvor han født. Men du vet, jeg tok med et eksempel også som du tipset meg om, og kanskje noen som har fått det med seg også. Valgkampen i USA, den går jo for fullt. Og dette klippet vi skal høre nå, det fra da Barack Obama og Mitt Romney møttes. De hadde fått 2 minutter hver akkurat her til å svare hverandre. Vi har klippet bort politikken, står igjen med det som humoren og kanskje litt ironi. Hør på dette. There are a lot of points I want to make tonight, but the most important one is that 20 years ago, I became the luckiest man on earth because Michelle Obama agreed to marry me. And so I just want to wish, sweetie, you happy anniversary and let you know that a year from now, we will not be celebrating it in front of 40 million people. Governor Romney, 2 minutes. Thank you, Jim. It's an honor to be here with you, and I appreciate the chance to be with the president. I'm pleased to be at the University of Denver. I appreciate their welcome and also the Presidential Commission on these debates. And congratulations to you, Mr. President, on your anniversary. I'm sure this was the most romantic place you could imagine here with me. So I congratulations. This is obviously a very tender topic. Ja, hva det egentlig Mitt Romney gjør for noe her, Trygve Svensson? Det selvironien han tar i bruk, rett og slett? Ja, det jo et fantastisk grep, og det, faktisk så ble det symptomatisk for hele debatten. Altså den debatten der, den var forandret jo dynamikken i valgkampen. Mitt Romney var forhåndsdømt til å tape, og ingen som regnet med han, til og med sponsoren var på vei vekk. Og så begynner han debatten med den vitsen, og etterpå, og pluss han gjorde selvfølgelig masse andre riktige ting, og etterpå så det blitt mye mer spenning. Men du, hvis vi ser til vår egen politikk, for det jo ikke alltid man føler seg på høyden. Liv Signe Navarsete har jo blitt kritisert voldsomt for at hun blir så sinnet. Og noen tenker kanskje at hun kunne ha stått seg litt bedre på og vært selvironisk. Hadde det vært lett for henne, tror du? Det tror jeg ikke hadde vært lett. Altså, tenk på andre, det jo for det første et sånn underlig fenomen at kvinnelige ledere alltid blir angrepet for lederstilen sin i stedet for konkret politikk. Men altså, tenk på Gerd Liv Valla da, jeg er ingen pusekatt. Det ble jo skandale, det var jo noe av det som man hevdet felton. Så jeg vet ikke, jeg tror det veldig enkelt å si, men jeg tror det fryktelig vanskelig å gjennomføre. Og du må huske på styrkeforholdet. Tenk at den saken det dreier seg om at lederen for senterungdommen, altså en hun i utgangspunktet skal ha omsorg for og bry seg om, har kritisert hun. Så da tror jeg kanskje ironi ikke hadde fungert særlig bra. Men hvis jeg får lov å si en ting, det en partileder i Norge som virkelig har satset på selvironi for å på en måte lansere seg selv, og det Knut Arild Hareide. Altså han sier jo sånne ting som at jeg har jo stemmen til Valhjelmen, sveisen til Kjell Magne. Altså, ja. Sånn, han spøker med seg selv, og det tror jeg er litt for også å skape et mykere image for Kristelig Folkeparti, som var beskyldt for å være de mørkeste av alle mørke menn. Mm. Vi kan i hvert fall kanskje være enige om at det ikke lett med selvironi. Vi har en gjest til her i studio, Kristin Admeier fra UNICEF. Du forfatter av boka Fordi jeg fortjener det, en bok om mobbing. Du holder blant annet foredrag for både unge og voksne om dette tema, og vi hører at selv voksne folk, politikere, strever med ironien, og ikke minst selvironien. Og du mener at det kan også være ganske vanskelig for barn og unge. Hvorfor det vanskelig? Jeg tror at for barn og unge som i utgangspunktet ganske trygge på seg selv, og som befinner seg i omgivelser hvor de føler seg komfortable og trygge, så selvironi en ganske vanlig jargong, og en måte å posisjonere seg på, og også skape samhold. Og da det lett å le av seg selv og slå seg på låret. Men for barn som har opplevd ulike krenkelser, i form av mobbing for eksempel, så det vanskelig å le av seg selv med troverdighet. Og det handler om det styrkeforholdet som dere var inne på her, at det en ubalanse i maktforholdet, og da det ikke lett å le av seg selv med troverdighet og tro på det selv, at dette en måte å beskytte seg på, fordi det stemmer ikke med hvordan de føler seg inni seg, selv om de ler på utsiden. Men når du møter barn og unge ute, det mange som forteller, eller som gir inntrykk av at det vanskelig, det med ironien som på en måte blitt så viktig for oss? Ja, det opplever jeg alltid kommer opp under foredrag, at de spør om hvor går grensene? Det lov å tulle med alt, inkludert seg selv? Det
riktig at vi skal tulle med oss selv hele tiden, for mange barn og unge ønsker nok mest av alt og heller kunne klare å være mye tydeligere på hvor grensene går, og det å få redskaper som gjør at de klarer å si at dette det ikke greit at du sier til meg, dette vil jeg ikke ha noe av. Men hva svarer du når de spør om det greit å tulle med alt da? Vi hørte jo Sebastian i reportasjen her som virkelig tuller med det meste med sin egen kropp. Vet du hva, jeg pleier ikke å komme med noe fasit da. Jeg stiller spørsmålet tilbake og får de til å svare. Og det jeg opplever da at barn og unge, ganske lavt ned i alderslinjene faktisk, har veldig mange kloke tanker som vi voksne ofte overser når det gjelder hva man kan tulle med. Og de opptatt av at man ikke skal tulle med alvorlig sykdom, med hvordan folk ser ut, ting som mennesker ikke kan noe for. Hvis noen har opplevd et dødsfall, så det kanskje ikke tiden å tulle for mye. Og jeg opplever at de veldig vare og kloke når det gjelder hva man kan tulle med. Men å tulle med seg selv? Ja, det jo noe annet å tulle med andre. Ja, jeg tror mange ønsker at de skulle kunne tulle mer med seg selv, og at det hadde vært befriende. Men som sagt, når de har negative opplevelser i bunn, og i utgangspunktet usikre på hvem de verdien de har som menneske, så opplever nok en del at i det øyeblikket de prøver å le litt av seg selv, så de kanskje med på å bekrefte den spydige kommentaren som nettopp har kommet tilbake. Og at da blir det hengende spørsmål i luften for dem. Var jeg egentlig med på å bekrefte nå at jeg var en tulling, at jeg var en idiot? Og det kan skape mye usikkerhet for barn og unge. Du, jeg tenkte jeg skulle gå bitt litt tilbake til den P3-dokumentaren med humoristen igjen. For der får vi også høre om at selvironi rett og slett kan brukes mot mobbing. Det mener i hvert fall en av stand-up-komikerne. Det som viktig med selvironi jo det at det det du skal ha selv. Det den ironien du kan ha om deg selv og tabber og feil eventuelt du har begått. Kjartan Eide, blant annet kjent fra tv-serien Kjetil og Kjartan Show, komiker, utdannet som lektor, og har reist rundt på skoler for å lære ungdom om hvordan de kan bruke selvironi for å unngå mobbing. Og det tror jeg hele kjernen med selvironi, det at det du som skal få lov å bestemme hva du synes morsomt på din bekostning, og ikke de andre. Det veldig viktig i forhold til mobbing, for eksempel. Det jo ingen mennesker som perfekte. Alle har jo noen feil og mangler. Jeg tror det motsatte av selvironi det å ta seg veldig selvhøytidlig. Hvis du tenker over at selvhøytidlige folk, de merker du veldig sjelden at ta selvironi. Hei, alle sammen. Hei! Har du det bra, eller? Jeg skal gjøre litt sitt av en kanal for dere i dag. Men når det sagt, så det jo viktig at selvironi ikke blir en sånn unnskyldning eller kamuflasje da, for at ikke du tør å ta opp vanskelige ting, ikke tør å si for eksempel at dette finner jeg meg egentlig ikke i, dette ble jeg litt fornærmet, nå ble jeg såret av det du sa. Det like viktig, du skal ikke ha en sånn selvpålagt selvironi. Det har jeg noen eksempler på, at en gutt som står i en vennegjeng, og så står de hele tiden og tuller på hans bekostning, og så står han og ler med samtidig som tårene kommer. Da det klart at da kommuniserer du to forskjellige ting. Da synes ikke du det greit. Ja, ikke bare enkelt med ironi, men det kan altså brukes for å hindre mobbing, mener Kjartan Eide, som reiser rundt på skolene med sitt budskap. Og Kristin Admeier i UNICEF, du reiser også rundt på norske skoler. Hender det at du sier at selvironi et bra våpen mot mobbing? Nei, jeg pleier ikke å si det. Og grunnen til at jeg ikke sier det rett og slett fordi at jeg vet at mange barn strever så i utgangspunktet med alt vi pålegger dem og alt vi forventer at de skal tåle når livet vanskelig, og de får ofte nok høre at du må jo tåle litt da. Du kan jo bare le litt av deg selv. Og jeg tenker at det en tung bør for veldig mange barn å høre, og jeg tror at ikke det der vi skal begynne. Vi nødt for å begynne med å hjelpe dem å lære å sette tydelige grenser for seg selv, og at de kjenner at de får tilbake makta, at de de som setter standarden for hva de tolererer og ikke. Det det vi må starte med, ikke med at de bare skal tulle litt med seg selv, så det greit. Men hvordan forventningene om at man faktisk skal gjøre det, nettopp tulle med sine egne svakheter som barn og ungdom? Jeg tror det ganske høye forventninger om at man skal det, og jeg tar meg selv i det som mor selv. Hjemme hos oss bruker vi masse selvironi, og min yngste datter var 4 år første gangen hun brukte hermetegn og sa, ja, men det var ironi, mamma. Og jeg tror at dette en ganske vanlig omgangsform, også i familier faktisk, at man bruker ironi. Og dette vanskelig for mange å leve opp til, og mange føler nok også et nederlag ved at de ikke engang klarer det. De klarer ikke engang å le av seg selv, og føler at det burde de ha klart.
Trygve Svensson, som retoriker, går det an å si noe om, er det vanskeligere for barn og unge å forstå eller bruke ironi enn for voksne? Det er komplisert, det er språklig, bruk av språket på en annen måte. Ja, altså det er jo mange som bruker en god del år på å utvikle ironi. Det er på en måte, det er ikke noe det. Jeg har en datter på 6, hun spurte meg i dag hva ironi var. Hun var ikke sikker på det. Hva svarte du? Nei, det var fordi at jeg sa, det var så fint vær i dag til noen som gikk forbi, og så sa hun, hvorfor sa du det? Det er jo stygt vær ute, ikke sant? Og dermed så hadde vi en liten samtale om den enkleste formen for ironi da. Men jeg må jo si at denne ideen om at du skal si til en som blir mobbet at du må lære deg selvironi. Altså, hvis en av mine unger blir mobbet, så tror jeg mer har lyst til at de skal lære seg karate eller et eller annet. Altså, jeg synes det er et absurd krav da, å stille til et barn. Det er noe helt annet enn en maktperson, en som har lyst til å tre ut i offentligheten og påvirke retningen til samfunnet, må kunne tåle masse kritikk. Det er en del av demokratiet. Men hvis vi tar Sebastian, som vi hørte i reportasjen, som virkelig tar det til ytterste punkt, og tøyse og tulle med sitt eget handicap, hva skjer da med forventningene om å være ironisk og selvironisk til andre funksjonshemmede, tror du, Kristin? Jeg tror at mange opplever fallhøyden som stor, fordi det er ikke lett for alle å klare å le av seg selv. Og mange ønsker det nok, men alle har ikke det samme trygge fundamentet i bunnen som det jeg opplever at Sebastian har. Han virker som en trygg fyr som har hatt det godt, men mange har ikke de erfaringene, og jeg tror at det er helt essensielt for å kunne klare å dra det dit hvor han har gjort det, og bruke det som en ressurs. Da skal du være ressurssterk i utgangspunktet, og alle er ikke det. Og for dem som ikke klarer det, så er det klart at da blir nederlaget desto større. Ja, vi hørte jo komikeren Kjartan fortelle her om gutten som både lo og gråt samtidig av sin egen spøk om seg selv, og visste ikke helt hvilken følelse som var riktig. Tror du det er typisk? Jeg tror det er veldig typisk, og jeg kjenner meg igjen fra min egen barndom, hvor jeg også opplevde mobbing, og før jeg skjønte at det var mobbing, så lo jeg litt av meg selv og var med på spøken ganske lenge, og så plutselig så oppdaget jeg at noen jeg ikke kjente faktisk snakket om meg, og brukte de samme omtalene av meg, og da gikk alvor opp for meg, og da var det ikke lett å le av meg selv lenger, altså da var det blodig alvor, og det tror jeg gjelder for mange. Men skal vi parkere selvironien? Er det det vi bestemmer oss for nå, tror du? Nei, det håper jeg virkelig ikke. Jeg synes selv det er befriende å kunne slå meg på låret og le litt av meg selv, og merke jo at det kan være en icebreaker i mange situasjoner, at man nettopp kan tulle litt med seg selv, men jeg tror det krever at man har litt trygghet i bunnen. Retoriker Trygve Svensson, hva tror du, har vi gått for langt når det gjelder denne ironien og selvironien? Begynner vi å liksom gå et skritt tilbake? Altså, jeg tror faktisk ofte vi har en liksom misforstått oppfattelse av hva ironi er. Altså, sånn som Harald Eia og den såkalte ironigenerasjonen. Altså, den figuren de brukte aller oftest var egentlig hyperbolen, altså den store overdrivelsen. Og det er ikke det samme som ironi. Ironi og selvironi. Jeg har lest et sted at selvironi og empati faktisk henger sammen. Altså at det å kunne være selvironisk er en del av den sosiale utviklingen du også trenger for å kunne forstå andre. Det handler om at du skal kunne se deg selv utenifra. Selvironi tror jeg vi kunne godt tatt mer av i samfunnet vårt generelt. Altså bare se de siste ukenes hendelser med disse her karikaturstriden, ikke sant? Eller bråket på grunn av en film som kritiserer religion. For noen av de som blir enormt provosert av noe sånt, så kunne kanskje et snev av selvironi hjulpe. Litt mer selvironi, Kristin Oudmayer. Du vil ha det selv om du forteller barna at de ikke skal la det styre. Ja, jeg er veldig opptatt av at barn ikke skal føle at de pålegges å ha selvironi. Det er noe som kan komme når det trygge fundamentet i bunnen er der. Så tenker jeg at da kan det bli snudd til en veldig viktig ressurs. Men i utgangspunktet så tenker jeg at vi må starte med å lære barn hvordan de setter tydelige grenser for seg selv, og hvordan de formidler det til omgivelsene sine. Takk for at dere kom hit til Ekko i dag. Retoriker Trygve Svensson fra Universitetet i Bergen og Institutt for informasjons- og medievitenskap. Og til Kristin Oudmayer, som er forfatter og foredragsholder og jobber for UNICEF. Og så får vi gå ut da og si i dag, enten på den ene eller andre måten, at det er fint vær i dag. Selv om det ikke er det, så skjønner vi hva vi snakker om. We'll be right back.
sagt i Ekko. Nevrolog Ragnar Stien om de mange metodene som skulle avsløre skinndøhet på 1800-tallet. Akademiet i Paris fikk penger til to forskjellige priser som skulle utdeles hvert år til den som fant den mest sikreste metoden til å avsløre skinndøhet. Og opp gjennom årene så fikk man da følgende prisvinnere, en som foreslo å bruke noen veldig ubehagelige stoffer pumpet ned i magesekken. Så var det tallrike blodigler rundt anus, eller rundt endetarmen. Så var det termometer som ble senket ned i magesekken for å se om temperaturen sank også inne i mavesekken. Så var det noe som het Lebensprüfer. Det var kraftige elektriske støt fra et bestemt apparat. Og så var det pinsetter til å klippe kraftig i brystvortene. Så var det noe som het Dr. Barnetts test, hvor man kokte en arm. Og hvis man da var død, så fikk man ingen blemmer på armen. Vi hadde Middeldorfs test, så var det en lang nål som man stakk inn i hjertet, og så etter om denne nålen beveget seg i ytterkant. Men hvis du da ikke var død, så var du bare da, var skinndød, så var du sikker på å dø. Da beveget jo nålen seg i hvert fall om hvordan det gikk med pasienten videre, det jo ikke godt å si. En annen som jeg tror du ville synes var ganske artig, det å blåse tobaksrøyk opp i endetarmen. Hvorfor gjorde du det? Ja, det var også en irritasjonsfenomen da. Det finnes på medisinske museer finnes det store sånne belger til å blåse røyk opp i endetarmen på mulige skinndøde. Et slags tobaksklister. Riktig. Jeg synes den beste er egentlig han som vant i 1848. Han foreslår å lytte på hjertet med stetoskop, og det synes jeg høres veldig vettugt ut sammen med alle disse andre merkelige forslagene. Jeg fant et annet forslag, strimle fotsålene med barberblad. Det helt riktig, det ble også foreslått, og det var en veldig anerkjent test. En annen test var å stikke metallnål inn under neglene. Eller inn i under huden, fordi at hvis man var død, så skjedde det ingenting. Hvis man var levende, så oksiderte, fikk sånt belegg på denne metallnålen. Og det ble nok gjort i ganske stor grad. Man gjorde en utgravning i Marseille for noen år siden. Og der kom han borti en kirkegård fra en koleraepidemi i 1722, tror jeg det var. Og da var det flere av skelettene som hadde bronsenåler stukket inn under stortåneglene. For om lag 80 år siden så pågikk det en kamp om Grønland, og om en drøy halvtime her i Ekko så skal vi tilbake til 16. juni 1931. Den største vitenskapelige ekspedisjonen til Øst-Grønland noensinne legger ut fra kaja i København. Lastet til ripa med sleder, materialer til flere hus, rekognoseringsfly og instrumenter til en rekke vitenskapelige forsøk. Danskene skal en gang for alle vise Norge hvem som er herre på Grønland. Men 11 dager senere er det Norges flagg som vajer over Grønland. I nærvær av Eiliv Herdal, Thor Halle, Ingvald Strøm og Søren Richter er i dag det norske flagg heist i Myggbukta. Og landet mellom Karlsbergfjord i syd og Besselfjord i nord, okkupert i hans majestet Kong Håkons navn. Landet har vi kalt Eirik Raudes land. Slik lød telegrammet som ble sendt til Norge søndag 28. juni 1931, ført i pennen av fangstmannen Halvard Devold. Et knippe norske fangstmenn hadde alene, men i kongens navn, lagt beslag på et enormt territorium. Ja, vi skal rette blikket mot Arktis og Øst-Grønland om cirka en halv time her i Ekko, og vi skal tilbake i tid til 30-årene og et intenst kappløp mellom dansker og nordmenn. Begge land ville nemlig okkupere det store ishavsødet. Villa Asadi, eller Frihetens hus, heter et gammelt sinnssykehus på øya Lesbos i Hellas. I dag bor det 60 gutter mellom 15 og 18 år i dette EU-sponsede huset. Alle er illegale innvandrere som ville søke lykken i Europa, og bak seg nå har de en dyr og livsfarlig reise.
Vår reporter Annette Hobson har vært på besök och hon kom mitt I en gresk dansetimme. Jeg står en stund og ser på dem, en gjeng gutter med armen I været, tar ett skritt hit og ett skritt dit etter lærerens anvisninger. Etter en liten stund blir de klar over at jeg der og samler seg rundt meg. De vet at jeg skulle komme, og alle besøk kjærkomne avbrekk I en ellers ganske monoton tilværelse. Okay. Just where are you from? Pakistan. Pakistan. Who? Mandi Baldi. Okay. Kizi? Afghanistan. Afghanistan. Kizi? Afghanistan. Afghanistan. Mm. Afghanistan. Afghanistan. I'm from Sierra Leone. Sierra Leone? Yeah. Oh. Pakistan. Afghanistan. Det mange fra Afghanistan her. De fleste av dem Hazari gutter. Pola from Afghanistan. From Afghanistan, yeah. Speaking Persian, Farsi, Dari. Okay. Alle disse guttene har tatt seg illegalt inn I Hellas, vært I immigrasjonsleir, og mange har bodd på gata I Aten. Alle under 18 år, og uten familie her. Og her, på Villa Asadi, på øya Lesbos I Hellas, lærer disse guttene seg å lese og skrive. De får undervisning I gresk, kan snakke med psykolog og sosialarbeidere, og få vite om rettigheter og muligheter I EU. And, can I ask, how did they come here? How did they get here from Pakistan, Afghanistan, Sierra Leone? Sosialarbeideren på Villa Asadi sender spørsmålet litt ut I lufta til guttene, og det blir hengende en liten stund. Psykologen Kristina trår støttene til. Hvem vil snakke? En slank gutt fra Afghanistan tar et skritt fram. Afghanistan på slutt kachaki amadim Iran, bad kachaki amadim Turkia, bad az merz Turkia vared merz Yunan shodim. Den 17 år gamle spelemede gutten som står foran meg forteller. I'm from Afghanistan, but I come from Afghanistan like other people because of the fighting without law. Jeg fra Afghanistan og kommer hit på grunn av krigen og lovløsheten der. Jeg kom uten pass gjennom fjellene og tok meg illegalt inn I Hellas. How long time from Afghanistan to Istanbul? I'm 1 month for me. Det tok meg en måned. To another of different for everybody. Jeg spør om hvordan han reiste. By car, some person coming by food, some person coming by horse, like this. Jeg reiste med bil, til fots og med hest. It's dangerous, I know, but... It was dangerous. Yes, I know, but I forced. You had to. Yeah. Were you scared? But I'm rich. Han nicker och säger. Yes. Like scared. Ja, något sånt som rädd. Can you? En annan gutt trår fram och så han från Afghanistan. Var Afghanistan med tur kachar med dem till Iran داخل جيم تقريبا دوشاون روز از افغانستان پیاده آمدیم سمت ایران بعد Jag tog mig också illegalt till Iran från Afghanistan. I 2 dagar och 2 nätter gick vi till fots. Vi kom til grensen I Iran, og derfra dro vi til et sted som heter Shiraz. Der var vi 30-40 mennesker som gikk inn I en lukket Nissan-van og ble kjørt til Teheran. Jeg synes jeg ikke på Nissan med din tarven, sikkilnafer til Chadurkest. Vi ble en uke I Teheran, og så begynte turen til Tyrkia. Det tok oss en uke til grensen mellom Tyrkia og Iran. Derfra gikk vi I 24 timer. Så kjørte vi I nok en van for å komme inn til Istanbul. Bad az unjam ke amadim samt Istanbul az unjam maskin savar kard taqriban 15 nafar ti yak van dulmesh bud wala van bud kichik bud yak dar yak ta lay marz Yunan az unjam ba qayiq amadim dakhil khake Yunan. Fra Istanbul satt vi I en plastbåt til Hellas. Vi var 18 mennesker I båten som ikke hadde noen motor, så vi måtte ro
og båten gikk også i stykker. Så vi måtte ta en ny båt, og da vi endelig kom til Hellas, ble vi møtt av mennesker som hadde lovet oss arbeid. De tok resten av pengene våre. Livet vårt var ødelagt. Alt dette skjer fordi vi er av Hazari-folket, og vi er forfulgt i Afghanistan, legger han til. Det lyser sinne og frustrasjon av ham. De andre står stille rundt og lytter. Noen nikker. Jeg spør om han måtte betale mye penger, og hvor mye. Og han forteller at for å komme til Iran måtte han først betale 1 million iranske reals. Så fra Teheran til Tyrkia 2 millioner. Tilsammen blir det rundt 1500 kroner, om jeg regner riktig. Men så fra Tyrkia til Hellas måtte han betale 3000 euro. Tilsammen kom turen fra Afghanistan til Hellas på rundt 25 000 norske kroner. Og da sto han ribbet tilbake. Just for you or? No, just for myself. How did you get the money? Jeg kan hodet med det som bare jeg kan gjøre i taraf, for at vi har en kommet. Noe hadde han greid å spare. Resten lånte han av familie, venner og folk i landsbyen sin. Og nå kan han ikke dra tilbake, for de som lånte ham penger kommer aldri til å tro ham. Og han er redd for å bli drept. Because of all that, we had enemy in there. Yeah, I'm going to start from Afghanistan. All this starting from Afghanistan. And they managed to reach Greece, at least. Og de klarte å komme seg helt hit, sier den greske psykologen Kristina Chakido, og smiler stolt til dem. De er sterke gutter, legger hun til. Kristina jobber med flyktningeguttene i Villa Asadi, langt opp i fjellene og inne i skogene. Rundt 10 minutters kjøring er det fra nærmeste landsby på øya Lesbos i Hellas. Dette er et av 7 hjem i Hellas for gutter under 18 år som har tatt seg illegalt inn i Europa i håp om en bedre fremtid. 75% av Villa Asadi er finansiert av EU og 25% av Hellas. Jeg ankom øya en tidlig morgen med fergen fra Piraeus. Himmelen var lyseblå i morgensolen, og havnen i ferd med å våkne. Går du litt rundt i havnen her, vil du veldig fort oppdage et enormt avfallsberg, bestående stort sett av plast og gummirester etter oppblåsbare fartøyer. Innimellom ligger det årer, tønner som har vært bundet sammen til flåter, ja, alt mulig som et menneske kan holde seg flytende på, den korte avstanden fra Tyrkia og over til Lesbos. Hver dag vokser søppelberget. Hver uke fyres den opp. Rundt 80% av all illegal innvandring til Europa skjer gjennom Hellas. Noen tall fra i fjor tyder på at det nå er 90%, ettersom Spania og Italia har strammet grepet om sine grenser de siste årene. Flyktningene, menneskene som hver dag samles opp på steder som øya Lesbos, der nærheten til Tyrkia og dermed Asia på det korteste er litt over 1,5 kilometer, blir som regel anholdt av politiet til den ukentlige såkalte flyktningebåten setter bauen mot Aten. En snau time etter avgang fra Lesbos stanser den på øya Chios og tar med siste ukens menneskelige fangst derfra. I utkanten av Aten blir flyktningene så samlet i leire, før de får et papir med et stempel som sier de har 1 måned på seg før de må forlate landet. De færreste gjør det. Kostnadene ved å ta seg til Europa har vært for store. En av de rundt 60 guttene under 18 år som bor på Villa Asadi, som for øvrig betyr frihetens hus på farsi, forteller at han ble plukket opp av det greske politiet og satt på båten til Aten. Han fikk sitt stempel med en måneds oppholdstillatelse og endte på gata i Aten. Et farlig sted for flyktninger å være i dag. Et arr etter et sykkelkjede går over pannen nedover kinnet og forsvinner bak øret hans. Det fikk han av medlemmer fra det høyreekstreme partiet Krishna Avji,
eller Golden Dawn, som terroriserer gatene I Aten på jakt etter innvandrere de I beste fall kan banke opp. En av guttene her lå I koma I 4 dager etter et møte med dem. Vennene kjente ham ikke igjen da de fant ham fordi han var så forslått. Alle guttene her redde for gatene I Aten. Og nå vil flere gjerne fortelle. Guttene I Frihetens hus, Villa Asadi på Lesbos, har alle historier. En fra Sierra Leone. How did you come here? Absolutely. I came here by boat from Sierra Leone until I'm here today because I get in this country illegally. Absolutely. So all that we have not in the sea because Han gjemte seg på en fiskebåt og kom ikke frem før de var langt til havs. It took many months in the sea. Yeah. How do you know how long? Absolutely. If I'm not forgot, I thought that it would be 2 months, like on the because boat. On the boat. 2 months took turen fra Sierra Leone to Hellas. No one knew about me, you know, until the time that we far away, so I get out. Of course, they have nothing to do. How old were you? Absolutely, I was 16 or 17, like this. And now you are? I'm 18 now. I'm here now for 1 year. It's very young to leave the family. Huh? Yeah. Mm. Save my life, you know. Many problems is I'm facing in my country. It's not possible for me to stay there and do many things, you know. Vi går ikke mer inn på hvorfor han ikke kunne være I landet sitt lenger. When you turn 18, when you are after, you can stay here. What will you do? Do you have a plan? Yeah, absolutely. My plan is to do something forward ahead, to plan my future, because that's why I'm here. If say I'm here today, so try to make my future go further, you know. For us to try to educate, first of all, is the lung. So when we know the lung, so we can know further what to do. So you're learning Greek? Of course, we try now to learn the language Greek. Μιλάς ελληνικά. Α, λίγο, όχι πολύ. Και εσύ. Ναι, έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Και εγώ, έτσι και έτσι. Without the language, there's nothing can go further. So, I said, beside the language, nothing can go further. So we try first to learn the language before we think to do anything else. You know. I think I will stop there. Thank, nice to meet you. Først da. Og nå lærer han seg gresk. Han har akkurat fylt 18 år, hvilket vil si at han har 6 måneder på seg til å forlate Villa Asadi og dra ut I verden og klare seg selv. Om han blir tatt av politiet, risikerer han å bli utvist, om han ikke en av de ytterst få som får flyktningestatus eller oppholdstillatelse. Historiene til guttene strømmer på, og jeg skal kort fortelle om en annen gutt fra Guinea-Bissau I Vestafrika. C'était le 28 septembre 2009 dans un stade de Conakry. Les militaires ont tiré sur les civils. Han hadde vært med på en demonstrasjon med familien sin I september 2009, da regjeringshæren begynte å skyte på dem. Denne massakren han hevder han var vitne til klaget inn til menneskerettighetsdomstolen I Strasbourg som en forbrytelse mot menneskeheten. Alle hans 5 brødre og moren og faren omkom. Han var da 14 år gammel. Han greide å flykte til Senegal. Der traff han en kvinne som hjalp ham. Hun kjøpte en flybillett til Tyrkia og satte ham på flyet dit. Og derfra tok han seg over til Hellas. Nå han snart 18. Jeg spør guttene om hvorfor de har kommet akkurat til Hellas. Hvorfor ikke Spania eller Italia? For noen jo det nærmere. Why did you want to come to Greece? Why not Spain? You know Greece was that have democracy or what? Det kan virke som det litt tilfeldig, men en sier Hellas det første demokratiet I verden. Ja, hva demokrati, spør jeg. What is democracy? Jeg husker ikke definisjonen, sier han. Blås I det. Hva tror du at demokrati for noe, da, sier jeg. Democracy is, we think about democracy, about like human life for everyone. When we talk about democracy, everyone should be open to each other, to be free, do what you like and not like not to be
against each other, like racism or any other thing else. When we say democracy, democracy is part of unity. You know, it's part of unity to come about humanitarian feeling, help each other, do things in common, I think. Jeg trodde det var et sted der folk var like mye verdt, men sånn det ikke her. And if you, all of you are, have applied for asylum, and if you get an answer, yes, you can go where you want to in Europe. Where do you want to go? De ser på Europakartet som henger på veggen I klasserommet og peker og sier Norge. Norway. Sweden. En sier Sverige. Where do you go? Jeg kommer Norway. Før jeg skal gå vil noen av gutta vise meg rommet sitt. Vi går gjennom flere rom der gutter sitter og slenger, som de gjør overalt I verden. Det ser ut som de kjeder seg. Så det ned noen trapper, forbi kjøkkenet og bort en korridor. Velkommen. Thank you. Fem senger står dandert rundt I rommet, et skap til hver. Den ene veggen tapetsert med bilder, revet ut av magasinet. Paris. Byer, damer og motorsykler. På utsiden av denne sovesalen løper en veranda med utsikt over hagen til dette tidligere mentalsykehuset. Bortenfor hagen det bare skog. Here we don't have television, computer, and any family. We make hands. You built this? En av gutta peker på et lite bord. Der står delene eller resten av en radio koblet sammen med resten av noen høyttalere fra en annen gammel radio. And that works. Yeah. De har fikset den til, så det kommer lyd. De eier virkelig ingenting, slår det med. På vei ut av Villa Sandi, Frihetens hus, blir jeg stående med psykologen Kristina, og jeg spør henne. I mean, when they come here, they must be traumatized in some ways because they have been through a lot. They've seen. How do you, in a way, treat them, or how can you help them? Hvordan hun kan hjelpe dem? The first thing is to relax them and give some free time and. Hun forteller at hovedpoenget å få dem til å slappe av og få dem til å le igjen. Gjennom alt fra fotball til kunst. But they like now they want to talk. They want to tell their stories. I want them to come here. And many of them are coming just to say hello, just to say yesterday I had a good time. And that's what I want, eh? To share things. Så hva slags tilstand de I når de kommer, spør jeg. When they come here, what is the kind of state of their mind? I mean, how are they? Usually they are like this. Where am I? What am I doing here? De litt I sjokktilstand. Litt fjerne, sier hun. Kind of lost. Overgangen stor fra å ha bodd på gata eller I et annet mottak som mange har gjort til en øy I en skog på et fjell et godt stykke unna nærmeste landsby. Usually they get into the program very quick. So they're here maximum nearly 2 years because they were roughly 16 till they are 18. Usually for 2 years, but we have some for 4 years. Mm. How is it for you to say goodbye when they have to leave? It's difficult. Because we bond. We make bonds, eh? Each other. It's difficult, but it's the best for them. To stay at Jeg spør henne om hva skjer med dem når de drar. There are such places for adults. So. Hun forteller at det finnes tilsvarende steder for voksne, ellers så får de bare søke lykken ut I verden. Usually it's full. Do you have that somebody just disappears, walks away and disappears? Usually we have news. Vanligvis hører vi noe fra guttene, og en sjelden gang det en lykkelig utgang, sånn som med en gutt som heter Hamid. Like now, we had Hamid, who went to Norway, because his mother was there. Moren hans ble sporet opp I Norge. Hun fikk søkt familiegjenforening,
Så I dag befinner han seg her. Det var sårt for de andre guttene, forteller Kristine. Men bra for ham. Det bare andre gangen hun opplever at det har ordnet seg for noen av guttene. Dagen før hadde hun fått en mail fra ham I Norge, der han skrev at han hadde det bra. It's good for him, but you know, for the rest, boys, it's really okay. It's good for you, but we are staying here. We are still here, and we don't know what's going to happen. Jeg har forsøkt å komme I kontakt med Hamid, men ikke lyktes enda. Men kanskje han dukker opp her I Ekko en dag han også. Ja, vår reporter I Hellas, det var Annette Hobson. FN øker presset på Iran I et håp om at de skal stoppe det omstridte atomprogrammet sitt, men Iran ser ikke ut til å ville gi seg. Situasjonen I landet har mange paralleller med Irak på 90-tallet. Vil det hele ende med at USA invaderer Iran, og tør USA invadere et så stort og viktig land I Midtøsten, spør vi I radioselskapet klokka 11. Ekko fortsetter en time til, selvfølgelig. Etter nyhetene nå straks så skal vi holde oss på tur. Vi skal forlate Hellas, og så setter vi kursen nordover, ja, helt til Grønland. Og der skal vi møte Sirius-patruljen, som vokter isøde I øst. Her NRK Dagsnytt klokka 10. Det første snøfallet over Østlandet har ført til mange trafikkulykker I og rundt Oslo I morgentimene I dag. I Stor-Oslo har det vært 15 utforkjøringer og fastkjøringer siden klokka 1 I natt. Det opplyser vaktsentralen I Falk til Dagbladet. Og på Romerike registrerte politiet 5 ulykker I dag tidlig. Ulykkene har skjedd delvis fordi mange bilister fortsatt kjører med sommerdekk. De høye bygningene på Manhattan I New York kan gjøre at vinden fra orkanen Sandy blir enda sterkere, det sier statsmeteorolog Kristen Gislefoss. Orkanen på vei mot storbyene langs østkysten av USA, og vinden kan komme opp I 280 kilometer I timen, sier Gislefoss. Ja, så infrastrukturen, altså telenett og alle nett som måtte henge I luft, jo ikke bygd for å tåle de vindstyrkene, så altså nå blåser veldig lett ned, og Og dermed så bryter veldig mye I sammen. Og dessuten, altså New York med såpass høye bygninger kan få en sånn kanaleffekt I gadaen på den sterke vinden, altså rett og slett en forsterkning av vinden gjennom gadaen. Og 5000 flyavganger til og fra USA innstilt I dag. Politiet gjorde en taktisk tabbe da ordfører Rune Øygard ikke ble varetektsfengslet da han ble anmeldt for overgrep I fjor. Det mener flere advokater som sikter til faren for bevisforspillelse. Også I politiet skal det være politifolk som angrer på at de ikke våget å fremstille Øygard for fengsling, skriver VG. Advokat Hege Salomon sier til avisen at det en alvorlig feil at politiet ikke sikret seg avhør av Rune Øygard og hans kone før de fikk snakket sammen og på den måten fikk mulighet til å samkjøre sine forklaringer. For 2 år siden sendte Riksantikvaren ut en oppfordring til alle kommunene her I landet om at de burde frita eiere av fredede bygninger for eiendomsskatt. Tanken var at det skulle være et håndslag til de som tar vare på fredede bygg, og nå vil Riksantikvaren ha svar. Vi har jo fått noen positive svar, men fortsatt så det mange kommuner som har eiendomsskatt. Ja, vi kommer til å lage en ranking mellom alle kommunene I Norge, hvor gode de på kulturminnevern, og der vil fritak for eiendomsskatt være en av faktorene I den rankingen. Ja, det sa Riksantikvar Jørn Holme. I Litauen går det mot regjeringsskifte etter at venstresiden vant andre runden av parlamentsvalget I går. Det baltiske landet hardt rammet av økonomisk krise I Europa, og det stor misnøye med de harde sparetiltakene som den sittende regjeringen har innført. Det Sosialdemokraterne og Arbeiderpartiet som har flertall I nasjonalforsamlingen sammen med et støttende høyreparti. NRK Dagsnytt, Anne Skårseth.
NRK P2. Fortsatt patruljeres enorme områder i Arktis med hundespann. De kaller seg Sirius-patruljen, en levning etter den tiden danskene måtte slåss med oss nordmenn om kontrollen på Øst-Grønland. Vi skal straks på tur her i Eko. Og den neste timen skal vi ta deg med på Rikshospitalet til hjertespesialisten. Det du sier til pasienten er det du kan risikere å dø? Ja, det må jeg si. Det må være så konkret. Og det var jeg ikke de første gangene når jeg begynte med dette her. Da sa jeg at risikoen for en kardiovaskulær hendelse er sånn og sånn. Det er jo ingen som skjønner. Nei, hun må si det rett ut, selv om sannheten kan være brutal. Noen ganger kan det å bli gravid handle om å overleve. Dette er Ekko. Jeg heter Mona Myklebust. Vi fortsetter fram til klokka 11 her på NRK P2. Om et par dager legger 6 hundespann ut på den hvite Grønlandsisen. Sirius sledepatrulje skal patruljere et område 4 ganger størrelsen på hele Danmark denne vinteren. Sirius-patruljen, det er en levning etter tiden da danskene måtte slåss med oss nordmenn om kontrollen på Øst-Grønland. To mann, noen bikkjer og en slede er på vei over den uendelige hvite flaten. I flere uker skal de patrullere sitt tildelte område på det islagte Øst-Grønland. Gradestokken kan krype ned mot minus 40 grader. De to er en del av Sirius-patruljen som skal kontrollere all aktivitet her oppe. I et isøde 4 ganger Danmarks areal. Tilsammen er de 12 mann, 6 sleder og en haug grønlandshunder. De skal håndheve den danske suvereniteten. Og de har politimyndighet og fører kontroll med ekspedisjoner, overvåker området og sørger for at fredningsbestemmelsene blir overholdt. Sirius-patruljen er den kongelige danske marines hundesledepatrulje på Grønland. I vinterhalvåret patrullerer de den enorme breen. Når sommeren kommer ferdes de i båt hvis isen tillater det. De har hovedbase på Daneborg ved kysten av Nordøst-Grønland. 12 mann og noen hunder. Det er nesten vanvittig når vi skriver 2012. Men svært meningsfullt forstår jeg etter hvert. Etter å ha funnet veien inn i den tette granskogen i Nordmarka utenfor Oslo, for å banke på hos Asbjørn Brun. Han er en av Sirius-gutta, som har funnet seg en norsk kjæreste. De to, pluss en liten guttunge, holder til på en hytte når han ikke er på jobb på Øst-Grønland. Hallo! Hei! Kom inn! Vibeke Røyre, hei! Asbjørn Brun, velkommen til Ferrariheimen og Nordmarka. Ja, Ferrariheimen, det var jo litt av et navn. Ja, ja det er, det er min, kærestes mellemnavn. Hun heter Ferrari til mellemnavn, så det er Ferrariheimen vi er kommet til. En fangsthytte i Nordmarka. Her var det jo smått, men veldig koselig. Jo, takk. Så, ja. Så her er en Sirius-mann når han er i Norge. Ja. Det er veldig nær det miljø som, som man selv kender fra Norge, eller fra Grønland er jo altså en lille laftet hytte som ligger i ødemarken, hvor der vi har ikke indlagt vand jo, så så det er lidt af det samme på vinteren. Lidt flere træer her kanskje. Lidt flere træer. Midt i granskaven. Mm. Ja, men ellers er det meget det samme. Går meget på ski heroppe og smelter sne om vinteren for at få vand og sådan, så principperne er de samme. Så når du ikke er oppe i isen i Danmark, så er du her i en hytte i Nordmarka? Ja, enten i Danmark, på Grønland eller hytte i Nordmarka, det er der jeg oftest færdest i hvert fald. Mm. Altså på vintertid, der er det jo meget det samme med is og sne og ture på ski. Så er det selvfølgelig også, selvom jo længere du går nord i Nordmarka, jo færre folk møder det jo. Mm. Men der er stadigvæk væsentligt flere folk, end du møder i Grønland. Mm. Det betyder ikke så mye at du er en kløpper på ski, hvis du skal bli Sirius-mann. Det vigtige er at du klarer at være to, alene over lang tid. Ellers er noe av det viktigste de lærer, forteller Asbjørn, å holde kontroll på hundene. Alt avhenger av dem. Det er dem, der er hele livsnaven til å kunne ferdes i høyarktiske områder. Mm. Du har jo vært der
i 2 år. Yeah. Vad tänker du är de viktigaste egenskaperna att ha som en Sirius man? Hvordan man er som person, det tæller. Alt andet, det kan man lære. For når man er 2 mand sammen, man færdig sit område, som er 4 gange Danmarks areal, og der bor 27 mennesker derop, så går det ikke, at man er uvenner. Så derfor bliver man nødt til at, hvis man ikke er venner, så bliver man i hvert fald nødt til at kunne acceptere tingenes tilstand, og så kunne få tingene til at fungere. Mm. Men det er som du siger, altså, der er helt enorme områder, som dere på en måte skal ha kontroll på. Med noen sledehold eller sledehunder og sleder. Det virker jo helt umulig, tenker du, at det er liksom, at det er meningsfullt allikevel? Det er jo så noget, man er forpligtet til over for det internationale samfund, i og med at Danmark ikke, eller i og med at der ikke bor folk i den nordøst-grønlandske nationalpark, så er man forpligtet til at opretholde den danske suverænitet, og det gør man så i form af den her militærpatrulje. Jeg tror på, at den billigste måde og den enkleste måde at kunne opretholde suveræniteten i Nordøstgrønland, det er ved at have 12 mennesker, 6 slædehold og i omegnen af 100 slædehunde. Det er alt, hvad man trænger for at kunne holde det kørende. Men du siger 6 slædehold, det vil altså sige, at der er 2 mand og en haug med bikkjer, som drar ud. Ja. Hvor længe er det ute da? Det er varierende længde, men man starter i efteråret, da det kommer... Is og sne begynder at komme i september måned. De drar nordover i september, når det begynder at sne og isen lægger sig på fjorden. Hundesledene drar ut i begynnelsen av november. Der rekker gutta å få med seg noen glimt av solen før den forsvinner for godt. Og de går inn i en verden av tussmørke, de blå timene og mørketiden. I ukesvis krysser de frem og tilbake og møtes først igjen etter 2 måneder for å feire jul sammen på basen på Daneborg. I januar drar de ut igjen. I 4 måneder er de så ute, sover i telt, kun 2 mann og hundene. Folk treffer de så å si ikke på. På den lengste slederejse jeg var ude, der startede vi med å bli fløyet helt opp til den nordvestlige del av Grønland. Og da vi ble satt av med flyveren, så var det 1000 kilometer til nærmeste menneske. Og det nærmeste menneske, der var så var 1000 kilometer væk fra os, det var så et andet sledehold, hvor der også kun var 2 personer i. Landskapet er goldt, der er is, fjell og sne. Men det har været et rikt fangstliv her, og det var nok en af grundene til at vi nordmænd også så gerne ville have dette landet. Og at vi gik så langt som til at okkupere det. Fangst, ja, siger Asbjørn. Det er et fascinerende dyreliv deroppe, som kan blive farlig, når du er ute med hundesleden. Isbjørn møter de ofte. Asbjørn har måttet skyte et par af dem i selvforsvar. Hvad gjør du med bjørnene? Jamen, det er nationalpark, og så har det pelser vi den, og så skriver rapport over hændelses... Så du kan flå en isbjørn nu? Ja, det er ikke så meget anderledes. Jeg har gået på jagt før, så det er ikke så meget anderledes end at flå et hvilket som helst andet dyr. Men altså, det er så svært. Hvad gjør du? Klarer du at drosse med dig, eller skinne? Lægger du det på slæden? Eller? Der må man lægge det på slæde. Det var veldig tungt, og vi havde både skind og kranie med, for, med klø og alting på. Asbjørn Brun og de andre Sirius-gutta patrullerer altså per i dag den nordøstre delen av Grønland. Kanskje først og fremst fordi danskene trenger å vise tilstedeværelse. Det har de også måttet gjøre før. Den gangen Norge var sulten på de samme områdene. Det var på 1930-tallet. Vi skriver 16. juni 1931. Den største vitenskapelige ekspedisjonen til Østgrønland noensinne legger ut fra kaja i København. Lastet til ripa med sleder, materialer til flere hus, rekognoseringsfly og instrumenter til en rekke vitenskapelige forsøk. Danskene skal en gang for alle vise Norge hvem som er herre på Grønland. Men 11 dager senere er det Norges flagg som vajer over Grønland. Altså, Grønland... Jeg har jo sett mange polarland, men noe så vakkert og så storslått som Grønland, det har jeg overhovedet aldri sett. Det var et land akkurat for nordmenn. Vi skal nøste litt i den norske okkupasjonen av Øst-Grønland. En okkupasjon drevet frem av en drøm. Drømmen om et stornorsk, arktisk rike. Vi trenger ikke å gå så langt tilbake som til vikingetiden for å finne igjen den norske erobringsviljen. For bare noen mannsaldre siden, så fartet nordmenn på kryss og tvers i ishavsområdet for å markere norsk revir.
Ikke bare en, men flere ganger har verdens største øy vært under norsk herredømme. Det altså ikke mer enn noen av 70 år siden sist. Men det over 1000 år siden vestlendingen Eirik Raude oppdaget og koloniserte øya for første gang, og ga det navnet som fortsatt brukes i dag, Grønland. Det hadde bodd folk på Grønland lenge før Raudes tid, men det først tidlig på 1400-tallet at sagaene kan fortelle om direkte kontakt mellom eskimoene og den norrøne befolkningen. Og urfolket eskimoene hadde lite de skulle sagt at den norske kongen bestemte at Grønland skulle være en norsk skattland, en del av vårt ishavsvelde. Men så, 100 år senere, fikk Norge felles konge med Danmark, og da var det plutselig han som regjerte over alle Norges erobrede øysamfunn i Nord-Atlanta. Grønland, Orkenøyene, Færøyene, Shetlandsøyene og Island. Nordmennene fikk aldri ordentlig fotfeste i dette området igjen før i 1931. I nærvær av Eiliv Herdal, Thor Halle, Ingvald Strøm og Søren Richter er i dag det norske flagg heist i Myggbukta. Og landet mellom Karlsbergfjord i syd og Besselfjord i nord, okkupert i Hans Majestet Kong Haakons navn. Landet har vi kalt Eirik Raudes land. Slik lød telegrammet som ble sendt til Norge søndag 28. juni 1931, ført i pennen av fangstmannen Halvard Devold. Et knippe norske fangstmenn hadde alene, men i kongens navn, lagt beslag på et enormt territorium. Og telegrammet fra Devold ble slått stort opp i avisene dagen etter. Her er tidens tegn. Ved et overraskende kupp av de norske fangstfolk er Grønlandsspørsmålet nå brakt inn i en akutt situasjon. Man kan si at slike kupp ikke harmonerer med utenrikspolitikkens daglige normer. Men vi er ikke et øyeblikk i tvil om at en overveldende del av det norske folk vil billige det skritt som er tatt. Og i Sunnmørsposten sto det. Da Sunnmørsposten kom ut i går middag med telegram om Halvard Devolds okkupasjon på Østgrønland, gikk der et stort, varmt smil over folket. Det var som følte det at flagget vårt hadde fått noe av en ny, sterk glans. Dagene fra 29. juni og utover var preget av intens aktivitet. Aksjonsfolkene presset på regjeringen, og en av nøkkelpersonene var Adolf Hoel. Vitenskapsmann, polaraktivist og ishavsimperialist, senere også nazist. Adolf Hoel var den ledende svalbardforskeren på begynnelsen av 1900-tallet. En ambisiøs geolog som har mye æren for at Norge i dag har suverenitet på Svalbard og besitter dronning Mauds land i Antarktis. Han mente jo at nordmenn var spesielt egnet for å klare seg, og dermed også nærmest hadde en slags rett til å forvalte de her områdene her. I Arktis. Han var inspirert av en tysk naturgeograf som het Friedrich Ratzel, som fant opp begrepet Lebensraum, som er kjent i nazistisk sammenheng, men det begrepet og teorien rundt det her er jo, har en lang historie. Og Adolf Hoel tenkte i samme kategorien. Nasjoner må vokse for å ikke dø, altså en sånn analogi med organismer. Altså en stat, en land må ekspandere for å kunne leve og vokse. Men hvorfor mente Adolf Hoel at vi nordmenn var liksom så godt egnet til å forvalte Arktis? For vi hadde levd med iskanten så lenge, vi hadde levd lengst nord så lenge og utviklet ferdigheter og egenskaper og kunnskaper, kompetanse for å mestre klimaforholdene i nord. Og han mener at denne kompetansen da gir oss på en måte en slags moralsk rett til å ekspandere i nord. Men det som undrer meg da er at han sier jo at vi er spesielt egnet da til å ta vare på Arktis, fordi vi har den fortiden vi har. Ja. Og det er vel da et av argumentene hans også for at vi skal få lov til å styre på Grønland. Ja. Men samtidig er det jo inuitene som er der egentlig, og er det noen som er egnet til å leve et sånt sted, så er det jo inuitene. Ja, det sier han ikke så veldig mye om. Han hopper bok over inuitene også. Ja, det gjør han nok når det gjelder Grønland. Han uttaler seg aldri og problematiserer aldri det på samme måte som Nansen gjorde. Nansen var jo meget
var jo imot hele det der prosjekt, norske prosjektet på Grønland nettopp fordi at han mente at det var inuitene sitt område. Einar Arne Drivenes historieforsker ved Universitetet i Tromsø. Han har skrevet om den norske ishavsimperialisme i binden om norsk polarhistorie. Her Adolf Hoel sentral, vitenskapsmannen som også grunnla Norsk Polarinstitutt. Etter at Svalbard var vunnet for Norge, og Svalbardtraktaten underskrevet i 1925, begynte Adolf Hoel å engasjere seg for Grønlandssaken. Han utrustet kombinerte fangst- og forskerekspedisjoner, og var med i den gruppen som fikk organisert den private okkupasjonen i Byggebukta på østkysten av Grønland i 1931. Så begynte da Danmark å trappe opp sin virksomhet, og de her aktivistene ble da veldig nervøse for at økt aktivitet ville skaffe dem bedre kort på hånda når saken endte i Haag. For der trodde jo alle at saken kom til å ende en annen gang. Allerede i 1921 erklærte danskene suverenitet over Grønland. Og noen år etter begynte de å flytte grønlandske fangstfamilier nordover langs østkysten for å spre dem, slik at ikke de norske fangstmennene skulle få etablert seg over for store områder. Gamle Antonia Brønnlund en av dem som ble flyttet av kolonistyreren fra byen av Masalik på sørøstkysten av Grønland og nordover til den store hvite ensomheten i Skorresbysund. Antonia Brønnlund husker at hun arbeidet for presten da hun kom opp. Begge hennes foreldre døde nemlig av influensa ganske tidlig. De ble sannsynligvis smittet under et opphold på Island. De har et langt opphold i Island på vei fra Amasal i 1925. Og da blev hendes forældre, der fik de influenza, og da de kom hertil, så gik de langt til, så døde de. For de havde ikke været udsat for nogle sygdommer næsten i det hele taget, så de havde ikke noget immunforsvar. Arkitekten bak flyttingen af inuitene var Einar Mikkelsen, dansk polarforsker og forfatter, og svært aktiv i dansk kolonisering af Grønland. Men det var mer på gang. Sommeren 1930 lekket danskenes dramatiske planer ut. En storstilt, tre år lang vitenskapelig ekspedisjon med over 100 deltakere skulle til Østgrønland. Nå hastet det for nordmennene. Danskenes prosjekt var svært. To store skip og baser som skulle spres over et stort område. De norske sommerekspedisjonene bleknet, og det kokte i den norske aktivistleiren med Adolf Hoel og advokat Gustav Smedal i spissen. De la et veldig press på den norske regjeringen, og får til slutt erklært full støtte for okkupasjonen. Snart ble til og med en nyutnevnt sysselmann sendt til området. Det var Helge Ingstad, og her hører du ham fra et radiointervju med Ivar Holm i 1975. Jeg kom fra Kanada den gangen. Jeg hadde vært pelsjeger langt nord i Kanada i 4 år, kom tilbake til Norge, hørte om Grønlandssaken og var selvfølgelig straks med på den. Fikk så henvendelse fra Justisdepartementet om jeg ville være sysselmann på Grønland, og sa ja, og drog over. Hadde de vært i Grønland tidligere? Har aldri vært i Grønland tidligere, nei. Deres inntrykk av kysten? Altså, Grønland, jeg har jo sett mange polarland, men noe så vakkert og så storslått som Grønland, det har jeg overhovedet aldri sett. Det var et land akkurat for nordmenn. La de mest vekt på de, hva skal vi si, historisk nasjonale siden denne saken, eller på de økonomiske? Det økonomiske var meget viktig. Det var fangsten for nordmenn i land. Det var suppleringsfangsten for våre selfanger ute ved kysten. Altså sel langs kysten, fiske og vilt. Og dessuten, for mitt vedkommende, har jeg alltid nok så tidlig hatt for øye de muligheter som fjellene kunne by på, av mineraler, muligens olje. Helge Ingstad mannen som sammen med sin kone fant bevis for at det var vikingene som ankom Amerika først.
men Ingstad var også sterkt involvert i Grønlandssaken, som hadde vært en varm politisk potet helt siden unionsoppløsningen med Danmark. Efter mitt skjønn så hadde vi en ubetinget rett til Østgrønland. Østgrønland, det var ikke tatt i besiddelse, og Grønland var jo betraktet som en verdensdel. Man kunne ikke sitte på ett punkt av Grønland og si at man hadde tatt hele besiddelse. Dette måtte effektivt markeres. Nordmennene hadde begynt fangsten der allerede inn i 1893, fortsatt bygget en lang rekke hytter, drevet fangst, vitenskapelige undersøkelser og meget annet. Vi betraktet landet som ingenmannsland og hadde etablert besiddelsen der, det som krevdes juridisk sett, og hadde følgelig krav på landet. Man kan ikke erklære suverenitet over et ingenmannsland som ikke er tatt i besittelse, mente nordmennene. Noe danskene var helt uenige. Da nasjonen Norge så offisielt okkuperte Østgrønland i 1932 og kalte det Eirik Raudes land, sendte danskene hele saken til den internasjonale domstolen i Haag med følgende bemerkning. Den norske regerings okkupasjonserklæring og alle de i den forbindelse truffende forholdsregler betyder et brud på den bestående retsorden og er følgelig rettstridige og ugyldige. Var dere som holdt til det noensinne for alvor engstelig for at det skulle komme til, ja, sammenstøt av ubehagelig art med de danske? Altså, engstelig var vi jo ikke. Men selvfølgelig, den mulighet var jo kanskje til stede. I den tiden var jo stemningen temmelig tilspisset mellom de to land. Og i 1933 erklærte Haagdomstolen den norske okkupasjonen av Østgrønland for ugyldig. Man kan på mange måter si at Norges nederlag i Haag betyder slutten på drømmen om et stornorsk arktisk rike. Selv om både Svalbard, Bjørnøya og Jan Mayen fortsatt ble værende på norske hender. Og det førte jo da for Hol sitt vedkommende til den her voldsomme skuffelsen og som førte han rett inn i NS. Han sier jo riktig nok at han tenkte seg godt om da, men Quisling kom til Hol høsten 33, like etter denne dommen i Haag falt jo på vårparten i 33. Men høsten etter at Hol hadde vært på Grønland og gått av seg mesteparten av frustrasjon, så da han kom hjem, så kom Quisling til han og ba han stille på lista ved stortingsvalget i 33, og der sto da Hol på andre plass etter Quisling. Han stilte en betingelse, og det var at NS måtte sørge for at det kom inn et program om at Norge skulle føre en sterk polarpolitikk, som det heter. Og Quisling fristet han jo da også med partiet, fordi at de var de eneste som kunne gjøre noe, da, mente han, når det gjaldt polarområdene. Han hadde en helt annen politikken, de er vakkelmodige parlamentarikere. Han forsøkte faktisk å få til en omkamp om Østgrønland under krigen. Han argumenterer hele tiden av nasjonale grunner, men det som er helt klart, det er jo at her måtte skje i ly av tyske bajonetter. Og det synes ikke å ha affisert av noe særlig. Han planla flere ekspedisjoner til Grønland under krigen, og et større norsk nærvær enn som ble realisert. Adolf Hol fikk 18 måneders fengsel og mistet stemmeretten i 10 år for sitt landsvik. Sannsynligvis en viktig grunn til at så mange i dag ikke engang vet hvem polarforskeren Hol var. Han skulle ikke kaste brune skygger over det norske polarengasjementet. Dette resulterte også i at Norges Svalbard- og ishavsundersøkelser, etablert og ledet av Adolf Hol, rett etter krigen ble omorganisert og fikk navnet Norsk Polarinstitutt. I første halvdel av 1900-tallet gikk forskning og imperialisme hånd i hånd. Slik sett var Hol et produkt av sin tid. Det å kartlegge og utforske nye områder var samtidig en måte å gjøre noe til sitt. En helt uproblematisk tanke for datidens vitenskapsmenn. Toralf Kandahl var politisk journalist i Aftenposten da Grønlandssaken var som hetest. Her forteller han om hvem de var, tilhengerne av okkupasjonen.
Naturligtvis var de nasjonalister. Ja, det var jo en, synes jeg, en veldig god person av nasjonal romantikk i det fossile norrøne romantikk. Og så var det jo det da, at vi hadde nå drevet denne fangsten der, og den hadde jo en viss økonomisk interesse, men det var jo en god del romantikk i det også. Men jeg hadde en sterk indre følelse at dette kom til å gå fullstendig galt. Det ble altså ikke noen norsk forvaltning på Grønland. Verdens største øy var en dansk koloni frem til 1953. Men etter en folkeavstemning i 1978 fikk Grønland selvstyre. Siden har innbyggerne på verdens største øy overtatt mer og mer av det økonomiske og forvaltningsmessige ansvaret fra den danske staten. Men den kongelige danske marines hundesledepatrulje, Sirius, fortsetter å patrullere på Grønland. I et isøde fire ganger Danmarks areal. Tilsammen er de 12 mann, 6 sleder og en haug grønlandshunder. Og i månedsvis reiser de med hundene over isen. Mat og brensel ligger ute i depoer. Vi skal en kort tur tilbake til Asbjørn Brun. Etter 2 år i Sirius-patruljen har han gjort seg noen erfaringer, så jeg lurer på hvordan man tåler lukten av hverandre etter 100 dager i telt. Det må jo bli rimelig intenst etter hvert. Jeg tror, man inden når det er gået cirka en uges tid, så begynder kroppen at være selvrensende. Og så, hvad det, så lugter man det ikke så fælt mere. Altså, Hvad mener du med, at den bliver selvrensende? Ja, kroppen begynder at rense sig selv. Altså, man trænger ikke at bruge vand og sæbe. Altså, man bruger lidt vand, når man kommer til en hytte måske, og lige vasker sig enkelte steder, men ellers så renser kroppen sig selv. Altså, der bliver et naturligt fedtlag, som også hjælper en til at holde varme med. Så det er lidt af vitsen, ja, for det er jo det samme, hvis du går ud på fjellet om vinteren i Norge, ikke sant? Så skal du ikke vaske dig i ansigtet om morgenen, du skal have det lille lag, som ligger der. Ja, og det lille lag, det bliver så et ganske massivt lag, når du har været afsted i 4,5 måneder. Så du vasker dig ikke på 4,5 måneder, kan du risikere det? Jeg tror det længste vi var ude i, det var 3 måneder uden at tage os en dusch. Og da jeg kom ind på stationen, der synes jeg egentlig, mit tøj det var sådan forholdsvis rent, så jeg vurderede faktisk, at jeg tænkte, det trænger jeg ikke at vaske det her, det går helt fint, jeg kan godt køre videre med det her. Vi kom ind forbi, det var en meteorologisk station, vi kom forbi, og så blev vi selvfølgelig inviteret indenfor, også til en dusch og sådan. Så jeg tænkte, mit tøj det lugtede ikke så ilde, så det behøvede jeg nok ikke at vaske. Men da jeg så havde været der og taget mig en dusch, og jeg var nødt til at dusche 3 gange, før jeg sådan blev nogenlunde ren, så kunne jeg godt lugte på mit slædetøj, at jeg nok trængte at vaske det alligevel. Ja. Så jeg var nok blevet lidt immun over for det. Det bliver en god samsurie af sved, tis og dieselolie. Det bliver sådan en god cocktail. Okay. Han kompisen, som du drog med, har du kontakt med ham endda? Er dere gode venner? Ja. Skal du tilbage igen, tror du? Til Sirius eller til Grønland? Sirius. Det bliver nok lidt vanskeligt nu, efter jeg har fået familie og fået en søn og sådan noget. Men Grønland, ja, der kommer jeg tilbage igen. Ja. For jeg ved, at du har været med en ekspedition, en australsk ekspedition, som var på jagt efter guld på østkysten. Og det er jo noget, som vi kanskje kommer til at opleve mye av i årene fremover, med så mye mineraler og spændende ressourcer, som er i fjellmassivene på Grønland. Og de har behov for isbjørnevakter og folk, som ved at færdes i terrænet. Jamen det tror jeg bestemt, det er ubetinget, at det er en mulighed for at få arbejde der. Det sa Asbjørn Brun til vår reporter Vibeke Røyri. Bare glem det. Du skal ikke ha barn. Det var beskjeden mange hjertesyke kvinner fikk noen 10 år tilbake, og for barn, det var rett og slett for farlig for dem. Men takket være medisinske framskritt, så kan legene i dag si noe helt annet. Men helt risikofritt er det fortsatt ikke. Mette Estensen er overlege på Rikshospitalet, og hverdagen hennes pendler mellom gleden over et nytt liv og frykten for at alt går galt. Jeg skulle gjerne vært uten disse jeg må fraråde svangerskap, hvis det er mulig å si. Dette er forferdelig vanskelig. Det er
eller det, du kan si det ikke vanskelig, fordi man, når man først gjør det, så vet man på et vis at det medisinsk korrekt. Men det vanskelig å sitte og på en måte nekte unge kvinner den delen av livet. Det er veldig vanskelig. Pasienten har fått påvist familiesosial tidligere sykdommer, gift, punktum, har nylig født sitt første barn, punktum, for 4 måneder siden, punktum. Mette Estensen leser inn de korte faktaene på diktafonen. Hun er hjertespesialist og overvåker hjertesyke kvinner når de går gravide og når de har født. Det foreligger oppåpning av Ehlers-Danlos syndrom i familien, punktum. Mor og søster har symptomer, punktum. Er det gjort gentesting av babyen din? Nei. Ultralyd er rutine både for Mette og for pasientene. Er det noe du ønsker å få utført? Du kunne tenke deg det. Er det fordi du gjerne vil vite, eller er det sånn? Har du opplevd at noen ikke har dødd, men blitt så skadet at de ikke klarer å ta seg av barna sine? Ja, det har vi hatt. Er det da noen som har blitt gravide på tross av dine råd? Ja. Det er ikke mange, men vi har noen som har det. Hva tenker du da? Nei, da tenker jeg, altså det er veldig fort gjort å tenke at dette var egoistisk, ikke sant? Dette var en, eller at vi kanskje ikke har vært klare nok. Det er jo alltid det man tenker. Var man ikke tydelig nok i et vanskelig budskap, ikke sant? Pakket vi det inn og sa at ja, men kanskje det går likevel, eller velger å bli gravid, så tar vi oss av dere og sånn. Og det sier vi jo. Men jeg tenker jo noen ganger at det er jo ofte sånn at man frir informasjonen sånn at den lyder best i dine egne ører, ikke sant? Så det har jeg tenkt noen ganger, at kanskje man har vært for unnfallende med så konkret informasjon. Mens andre ganger så vet jeg jo, og det viser jo, det ser vi jo gang på gang, at til syvende og sist så gjør jo disse kvinnene som de vil. Og de går jo på tross av rådene våre, og kanskje noen ganger så kan man jo også tenke at ja, heldigvis gjør de det, liksom. Vi ser jo noen ganger at det går mye, mye bedre enn hva vi har tenkt da. Vanskelig farvann egentlig, fordi vi vet jo egentlig relativt lite da, i og med at dette her ikke har pågått så lenge. Man har ikke hatt hjertesyke gravide i større populasjoner over lang tid, så vi har jo ikke mye data å forholde oss til. For før i tiden ble man frarådet å bli gravid? Ja, veldig mange ble det. Mm. Hvorfor blir man ikke det nå? Ja, nå ser vi jo at mange av disse her går det veldig fint med. De lever jo fine liv og lever lenger enn man kanskje har trodd. Og de har reoperasjoner. Og vi har nye metoder som gjør at de kan reopereres enklere. Ikke sant? Man trenger kanskje ikke en åpen hjertekirurgi, men kan få satt inn klaffer via sånne kateterbasert. Pluss at det er nå, har jo kommet publiserte data, og man har forskning etter hvert som viser at det går bra med veldig mange. Og si fra hvis jeg klemmer for hardt. Ultralydundersøkelse av hjertet rett over puppene er ikke akkurat det beste når man er gravid. Skal vi se. Neste pasient, det er en kvinne som er asylsøker fra Sri Lanka. Og det, vi har jo ganske mange asylsøkere. Det er mange av de som har medfødt hjertefeil, og som er uopererte. Det ser vi jo både fra Afrika og en del østeuropeiske land. Noen land i Afrika så eksisterer jo ikke diagnosen engang, medfødt hjertefeil. Så dette er jo uopererte pasienter som kommer til Norge i voksen alder, og som har en alvorlig hjertefeil, som hadde de vært født og oppvokst her, så hadde jo vært operert som spedbarn, kanskje tidlig barneårene. Så hva er det med hun som kommer nå? Det som er med henne er at hun har et hull i hjertet, i skilleveggen mellom forkammeret, høyre og venstre forkammer. Og det betyr da at da går det, pendulerer det blod over
hele tiden, som gjør at man får en økt belastning på høyre hjertehalvdel. Og når man gravid, så det lite gunstig, for da øker blodvolumet for at morkaken og barnet skal få det de trenger. Det en fysiologisk forandring som skjer i svangerskapet, som skjer i alle svangerskap. Og det gjør at da blir det enda større belastning på høyre hjertehalvdel. Så hun som kommer nå, hun er egentlig anbefalt, når hun kom til Norge og man påviste den hjertefeilen, så er hun anbefalt å få den operert og få den lukket. Og det har hun ikke ønsket. Hun ville heller vente og se. Og så har hun da i mellomtiden blitt gravid. Og det er jo ikke gunstig. Så dette er en graviditet som egentlig er risikofylt, nesten ikke burde vært, du ikke ønsket egentlig. Ja. Men hva er risikomomentet her? Altså, hva er det dere frykter? Det som vi er redd for er at det skjer noe med mor underveis. At mor får en, det som vi kaller en kardiovaskulær hendelse. At hun får en blodpropp, eller at hun får en hjertesvikt. At hun får for økt trykk i lungene, for eksempel. Sånn at hun får opphopning av væske i kroppen. Lungeødem, altså vann på lungene. Som er ulike tilstander som man tåler dårlig når man gravid. Så kan du bli litt sur på pasienter som ikke gjør det som best for dem? Ja. Ikke bare litt. Ja, selvfølgelig blir man det. Men sier du det til henne? Ja. Hva sier du da? Da mener jeg, eller da sier jeg, det er jo ikke noe å fortsette å gnåle på gjennom svangerskapet, men ved den første konsultasjonen når de kommer, så synes jeg man har lov til å si det. De aller fleste i dag vet hva prevensjon er. Og forrige gang så møtte hun ikke. Så nå er jeg litt usikker på hvor hun er. Så hun fikk kjennepreken første gang, andre gang møtte hun ikke, og nå er det tredje gang. Ja, ja. Sånn må det være. Altså, det er det samme som å komme inn med ditt fjerde hjerteinfarkt, og du fremdeles røyker. Da trenger du også å få pekefingeren. Vi har jo jenter som vi mener ikke bør bli gravide. Og kanskje hvertfall hvis det har vært at vi har følt gjennom ett eller to svangerskap, og vi da ser at et tredje svangerskap vil de ikke tåle, og i hvert fall tåle dårlig, så er vi veldig klar på det, og gir veldig tydelig tilbakemelding på det. Både vi og gynekologene gjør det. Og når de da kommer og er tredje og fjerde gangs gravid, og de selv forteller at dette er ikke deres eget ønske, så det er vanskelig. Det synes jeg er en kjempeutfordring. Vi har unge jenter som vi anbefaler å bli sterilisert under keisersnitt, nettopp for ikke å få flere barn. Og det er jo, og vi har unge kvinner som kommer og spør om det, ber om at de får det utført uten at mannen vet det. Legetimen skulle startet for 10 minutter siden. Mette går ut i korridoren og leter etter henne, spør i resepsjonen. Så da får vi, jeg tror jeg får høre med sykepleieren i morgen at vi får prøve oss å spore henne opp, tror jeg. Skal jeg høre med kvinneklinikken om hun har vært der, men det tror jeg heller ikke. Så da har hun vel kanskje reist, da. Det er vel litt sånn asylsøkepolitikk der. Ja, du mener at hun er ute av landet? Ja, det tror jeg. Hun ikke har dukket opp to ganger og vet at, jeg regner jo ikke med at hun har fornærmet på meg, fordi jeg sa hun burde ha vært operert før hun ble gravid. Men det tror jeg ikke. Hun virket mer fornuftig enn det. Så jeg tror at hun er reist ut av landet. Hadde du noe sånn tegn til noe hjertebank, eller at hjertet liksom slo ekstra fort eller hardt? Nei. Det er bra. Da skal du få ta på deg. Kan du sjekke deg med den? Det er vanskelig å sitte og på en måte nekte unge kvinner den delen av livet. Det er veldig vanskelig. Det må jo være på en måte en forankring i medisinen, ikke sant? Og da viser man jo ofte til tall og signifikansnivåer, prosenter, ikke sant? Og det blir også litt sånn vanskelig i en sånn setting. Men det er man på en måte liksom pliktet til å gjøre, føler jeg. Men egentlig det du sier til pasienten, er det du kan risikere å dø? Ja. Det må jeg si. Det må være så konkret. Og det var jeg ikke de første gangene, når jeg begynte med dette her.
jeg var uerfaren, så pakket jeg det inn. Hva sa du da? Da sa jeg at risikoen for en kardiovaskulær hendelse er sånn og sånn. Det er jo ingen som skjønner, ikke sant? Nei, så du må være helt konkret. Å være helt konkret er ofte veldig tøft, og det er grusomt å høre. Hva sier du nå da? Da sier jeg for eksempel at risikoen for at du kan dø under svangerskapet, eller at det skal skje noe alvorlig med deg, er kanskje 30-50%. August, hva driver du med? Så kan du komme ned. Det er ettermiddag, og Mette lurer på hvorfor ikke August kommer ned i stua. Vi skal lage middag sammen. Nei da, men jeg synes bare... Har du lyst til å komme ned en tur? Vi begynner å lage mat snart da, vi. Ja. Vil du det? Ja, jeg skal bare ta på meg en dessert, og så kommer jeg. Nå er jeg ikke så varm da, kanskje? Hæ? Ja. Den kan jeg ha på, hva? Ja. Jeg har to barn. Og har alltid vært frisk og rask hele livet mitt. Og første svangerskapet så gikk jeg 2 uker over tiden. Og kunne liksom ikke få dette her i gang. Og andre gangen så fødte jeg i uke 27. Så da fikk jeg sånn placentaløsning, altså at morkaken løsner, begynner løsning, sånn at det ble sånn mer eller mindre akutt, eller sånn haste keisersnitt da. Og da kom August, så han var jo liten, han var bare 1200 gram. Så det var en utfordring. Skal vi grille etterpå? Må jo grille nå. Ja, det går jeg. Du har nødt til å øve litt på Ibsen. Nei, Ibsen, sier jeg. Hvor skal være igjen? Nei, Prøysen, men vi kan ta det etterpå. Ja. Så visste jeg at August hadde en, fikk en cerebral parese, fikk en fødselsskade i forbindelse med fødselen. Han var jo liten, ikke sant? Og det man ser ofte er at gutter tåler dette dårligere enn jenter. Så... han fikk noe som heter da en sånn spastisk diplegi, som gjør at han har problemer med å gå da. Hovedsakelig altså at han blir stiv i bena, så han har problemer med å gå på egen hånd. Så det har vært en... total helomvending i livet. Jeg vet ikke om jeg ble deprimert da, men jeg har vel vært i perioder etterpå. Og så ble jeg bråvoksen. Jeg hadde liksom seilt gjennom livet. Følte jeg på et vis. Alt hadde ordnet seg. Og... så det var veldig sånn wake up. Ja. Så det har jo endret hele meg. Hele oss, eller familien, alt gjorde. Ja. Skal du være med ned, eller vil jeg se at du sitter her oppe og koker? Ja, jeg kommer straks. Ok. Jeg har vært dødssliten. Det er kanskje det jeg sitter igjen med, hvis jeg skal summere de årene. Mm. Og det er litt sånn, det hørtes veldig fælt ut egentlig, herlighet. Det var jo ikke fælt. Det var ikke... men hvis det er liksom ett ord som jeg tenker, så er det kanskje det. Eller jeg hadde lyst til å gjøre sånn yrkesmessig det jeg hadde lyst til da. Så jeg har vel gått på akkord med mye, tror jeg. Samtidig som jeg tror at barna mine aldri har lidt av det. Og Gud skulle ha den treningen og den oppfølgingen han krevde. Så sier det seg selv at det har ikke vært nok timer. Egentlig. Så jeg har vært periodvis mye sliten. Det har jeg. Så du har vært superdame? Ja, sånn definisjonsmessig så har jeg sikkert det. Og hadde sikkert veldig sånn behov for å være det, tror jeg. Jeg hadde behov for å... ikke sånn i forhold til jobben, kanskje, men jeg hadde behov i forhold til ungene. Og... hvorfor det? Jo, fordi jeg følte veldig at jeg ville kompensere. Jeg syntes det var forferdelig å bli skilt. Jeg syntes det var veldig... trist for August at han ikke hadde de mulighetene andre barn har. Og da skulle jeg som mor kompensere for alt dette. Og bikket nok over på andre siden, sånn at vi gjorde alt. Vi har sett alle teaterstykker, vi har vært i alle fornøyelsesparker. Altså, vi har gjort alt.
kanskje dobbelt så mye som alle andre. Så det ble jo litt sånn, når jeg ser retrospektivt på, så det ikke, herregud, hvor teit går det an å bli? Litt sånn. Og var nok veldig også sånn at jeg ville bevise at til tross for at August ikke kunne ting, så skulle vi gjøre det likevel. Ikke sant? Jeg har gått med August i pulk til han var 10 år. Jeg har liksom tatt han med på ski, tatt han i slalombakken. Jeg har gjort veldig mange sånne ting. Fordi jeg følte liksom at det på en måte nesten var liksom plikt, da. Og det var kanskje ikke riktig. Og så kan jeg snu motsatt på det. I stedet for å tenke at det var bare dumt, så har de jo fått med seg mye, har gjort mye. Og jeg tror at det har gitt, i hvert fall August, veldig mye selvtillit. Sånn at han klarer seg egentlig ganske bra nå. Bra. Har du noen spørsmål? Nei, jeg tror ikke det. Men jo, hva sa du om den sykemeldingen? Skulle du... Ja. Jeg tror kanskje akkurat den erfaringen å ha et barn som er annerledes, og som har ekstra behov, ikke minst, som krever ekstra ressurser, og som krever at det har noen rundt seg, det er kanskje det som har betydd mest, tror jeg. At man på en måte, sånn som jeg da, som jobber ofte med unge mennesker og ungdommer, og ser liksom også apparater rundt dem, ser foreldrene deres, det er så lett å liksom kjimse av en mor som syter og en far som klager, og man liksom tenker dette er jo kronikere, ikke sant? De er i helsevesenet hele tiden, hele livet. Og det er klart at det, ofte så blir man sikkert drittlei på den ene og den andre. Jeg tåler, og jeg ser det er det ene, og det er viktig fordi de trenger mye hjelp, de trenger mye backing for å orke å stå i det veldig mange gjør. Hender det at du forteller noe om deg selv i legejobben din? Nei, eller jeg har gjort det noen ganger, og det synes jeg alltid er litt vanskelig. Og jeg ser jo ofte, så har jeg liksom på en måte lyst til å fortelle det. Jeg er veldig sånn opptatt av at de ikke må kjøpe disse rosa barnevognene og male rommet i tredje måned. Jeg prøver liksom å fortelle dem hvor uforutsigbart dette kan være, og hvor skjørt det egentlig er, ikke sant? Og da har jeg jo litt lyst til å fortelle om egne erfaringer, hvor jeg liksom har hatt en ytterpunkt hvor du går og går og går og venter og aldri kan komme, ikke sant? Og du går flere uker over tiden, og du er supersprek, og du løper 52 etasjer på Oslo Plaza for å komme i gang med fødselen. Og i neste øyeblikk så skjer det stikk motsatte. Og også litt det hvilke konsekvenser det kan få, da. Og da, klart, da har jeg lyst, det har jeg på en måte lyst til å innmellom å si til dem, for å ikke bare være en lege som sier at ja, men det skjønner jeg. Ja, men dette går så bra så. Eller det vet jeg jo. For det er sånn som kanskje veldig mange sier. Men at de på en måte skal ta meg alvorlig og forstå at jeg har litt sånn tyngde bak det jeg sier. Bra. Da var det klart. Nå er vi hjemme og koser deg frem til midten av juli. Fint. Ha det. Ha det. Ja, hva var det med henne? Hun har noe som heter Ehlers-Danlos-syndrom. Men det som vi var redde for hos henne, det var jo hvis hun skulle få blødning under fødsel. For hva kunne skjedd da? Da blør disse voldsomt. Og i verste fall da, så kan man jo risikere å ikke få kontroll over blødningen. Som betyr at de kan dø. Ja, og det er jo dette med plutselig placentaløsning, sånn at morkaken plutselig løsner, som også kan skape voldsomme blødninger. Så akkurat fødsel er en litt sånn tilstand hvor man er litt ekstra oppsa. Og jeg tror det er en veldig sånn spesiell situasjon det å håndtere gravide. De er ofte veldig sånn emosjonelle, og er ofte veldig sånn, ja, mange av de, spesielt disse kvinnene våre, de er jo bekymret, ikke sant? De er jo hjertesyke, så de vil jo gjerne ha råd og trøst og oppmuntring og alle disse tingene. Og det er klart at da er det veldig fort gjort å bli personlig. Når det blir nært, så blir man jo ofte personlig.
Og det merker jeg. At det, og pluss at jeg ser de, noen av de ser jeg jo ofte, ikke sant? Så jeg får jo gjerne ganske sånn tett forhold til det. Og en annen ting som også er viktig, er jo ikke bare den risikoen på hva som kan skje underveis, eller at de dør. Men også den risikoen for at de blir, la oss si, får en varig funksjonsnedsettelse da, ikke sant? At de blir så dårlige at det eneste de klarer er å komme seg opp på morgenen. Eller at de får en hjerneblødning som gjør at de får en lammelse. Ikke sant? Alle disse tingene som gjør at de vil ha kjempeproblemer med å ta seg av barna sine. Det må de også vite om. Ikke sant? Det er ikke bare... Noen ganger så kan man sitte igjen med et inntrykk at man tenker at bare man kommer gjennom svangerskapet, så er alt greit. Men det er jo ikke bare det det handler om. Og det er jo, må jo også være i forhold til hvilket livsperspektiv man har i utgangspunktet. Hva tenker du om partnerne som sitter og hører disse budskapene? Jeg synes at veldig mange av de er utrolig voksne. Mange av de unge guttene som sitter sammen med unge, disse unge jentene, det må jeg si. Jeg synes at de er, i hvert fall når de er på konsultasjon hos meg, da, så synes jeg at de tar det stort sett bra. Det som jeg ser er vanskelig er jo at når det er unge jenter som er i forhold, kanskje som er helt i starten, eller helt når man begynner å tenke dette med å gifte seg og få barn, og, så synes jeg jo veldig mange av de er veldig tøffe som tar med seg partneren for å spille med åpne kort. Og viser de hva som er på en måte realiteten ved de og deres sykdom. Det synes jeg har vært kjempetøft og flott å se mange ganger. Men opplever du noen ganger at partnerne blir overrasket at de ikke har visst hvor ille det var? Ja, det har jeg vel blitt. Og da sitter jeg alltid med en sånn følelse. Det er, tror jeg er de gangene hvor jeg ser at jeg skremmer de med det jeg sier. Når jeg klarer å være konkret og tydelig på hva som er risikoen for at noe skal skje med kjæresten deres, da ser jeg at de blir skremt. Og da tror jeg de har fått et mye klarere altså, budskap enn hva en kjæreste klarer å gi. Så derfor er det så viktig, synes jeg, at de kommer begge to. For de har ikke visst hvor ille det har vært, eller hvor skummelt dette har vært? Ja. Det er klart at når du får høre at det er en 50% sjanse for at kjæresten din kan dø under svangerskap, da skal det noe til å gå med på det. Flott, skal jeg bare ta ett bilde til på siden, så legger jeg litt opp siden. Mitt generelle inntrykk er vel at hvis kvinnen bestemmer seg, så kjører hun på uansett. Det er kanskje det. Ja, jeg tror det. Hvis hun først velger å tråste alt, liksom, så gjør hun det ikke bare på tross av hva jeg sier, men også på tross av hva en kjæreste sier. Det er vel kanskje litt mitt inntrykk. Jeg tror at de bestemmer seg at dette vil de, så får de være med eller ikke på et vis. Sånn, men jeg tror ikke alle er helt avhengig av deres support. Det tror jeg ikke. Hvorfor vil disse kvinnene utsette seg for den risikoen? Jeg tror de er... Jeg tror den der drivkraften etter å få barn tror jeg er ekstremt sterk. Den tror jeg er så voldsom hos veldig mange kvinner. Den tror jeg hos noen kan overskygge det meste. Det tror jeg må være den, kanskje den beste forklaringen, for ellers så er det jo veldig rart. Uforståelig for de fleste. Bra. Da er vi ferdige. Ja, til slutt er overlege på Rikshospitalet Mette Estensen til reporter Kirsti Kraft, og dette var et gjenhør fra juni i år. Ekko denne mandagen er straks slutt. Gikk du glipp av noe i dag, så sendes deler av sendingen om igjen her på P2 klokka 17.30 og klokka 22.05. Produsent for dagens sending, det har vært Rune Munkeby. Jeg heter Mona Myklebust. Vi ønsker deg en fin dag her på P2 videre.
Da teaterstykket, basert på massemorderen Anders Behring Breiviks manifest, ble vist i Danmark, mente kritikerne blant annet at det verken berørte eller forarget. Hvilke følelser setter det i gang når det nå settes opp i Norge? Kulturhuset i dag, klokken 14 på P2. Tarab, fado, balkanbeat, turkish delight, flamenco, afrikanske rytmer og ikke minst ørkenblues med Bobacar Traoré. Oslo World Music Festival på NRK P2 hele uka. Oslo World Music Festival I hovedsett her I Peto denne uka. Få med deg verdensscenen I kveld klokka 19.30. Til dere på Hessa, Aspøya, Nørvøya og Oksnøya. Til dere som kikker opp mot sukkertoppen blant Jugendhus og Storsenter. Som ser fotballkamper på Rollonbana og Kollerlein stadion. Til alle dere som bor I byen som brann for 108 år siden. Ålesund har nå fått DAB Digital Radionett. Med P2, NRK Jazz, NRK Klassisk og et 20-tals andre kanaler. Vil du vite mer om når Digital Radio kommer der du bor, sjekk radio.no. Her NRK Dagsnytt klokka 11. Senterpartipolitiker Per Olaf Lundteigen mener bøndene som innenfor ulvesonene må få penger for det. Et offentlig utvalg foreslo tidligere denne måneden at ulven fortsatt skal være fredet I grensekommunene I Øst-Norge, og I dag sier ordføreren I Trysil at det urettferdig at noen få kommuner må ta støyten for at Norge skal ha en ulvestamme. Per Olaf Lundteigen, du med oss nå. Hva det som gjør at bøndene bør få ekstra betalt når de driver gård innenfor disse områdene? Jeg har ikke sagt at det noe spesielt for bøndene. Jeg har sagt at kommunene må få en erstatning for den ulempen som en her blir påført. Det vanlig skikk og bruk, og det må være I tråd med det som en samfunnskontrakt mellom de lokalsamfunnene som får den her store belastningen og det storsamfunnet som ønsker ulv. Ja, men I morges så hørte vi folk I Trysil blant annet at de dropper å gå lange turer I skog og mark. De redde. Kan penger til kommunen hjelpe på det? Nei, det kan jo vanskelig gjøre det, og dermed så får vi jo det store spørsmålet om vi bør ha ynglende ulv I Norge. Og Senterpartiet ser ikke at det riktig, men stortingsflertallet ønsker det, og da må en organisere det på en måte. Men det jo bare trist hvordan storsamfunnet her påfører da lokalsamfunn belastninger som ødelegger livskvaliteten til de som velger å bo ute I bygda. Ja, hvordan mener du dette bør løses best mulig da for folk som bor på bygda? Ja, det bør løses ved at vi ikke har ynglende ulv I Norge. Når vi fikk den diskusjonen tidlig på 90-tallet, så var jo det basert på at vi hadde en egen sør-skandinavisk ulvestamme som var genetisk særpreget. Det visste vi den gangen, og det har vi fått bekreftet etterpå at det ikke riktig. Den ulven vi har, det jo en finsk-russisk ulv. Og forholdene I Norge at vi har folk, og vi har aktivitet over hele landet, mens I Sverige så jo store del av Sverige av folka, så det jo konflikten mye mindre I Sverige. Ulv og mennesker og dyr og jakt, det henger ikke sammen. Takk skal du ha, Per Olaf Lundteigen. I Oslo ber byråd Ola Elvestuen om et hastemøte med politiet om sikkerheten ved synagogen. Sikkerheten rundt den jødiske synagogen har igjen blitt tema etter at islamisten Ubaydullah Hussein ble siktet for trusler. Det handler om å ta disse truslene på alvor, sier Elvestuen. Og dette handler om å få noe til å skje og også å synliggjøre og tydeliggjøre at de truslene som mot det mosaiske trossamfunn og jøder I Norge helt uakseptable. Og dette en situasjon som vi I fellesskap må ta på alvor og gjennomføre tiltak I forhold til. Det sa Ola Elvestuen, byråd for miljø og samferdsel I Oslo. Utenfor østkysten av USA har orkanen Sandy nå blitt enda sterkere. Det ventet at det kraftige uværet treffer kysten til natten. Stormen har vindkast på 140 kilometer I timen nå. NRK Dagsnytt var ved Tone Nordahl.
Dette NRK P2. Velkommen til en ny uke med radioselskapet. Jeg heter Nina Stensrud Martin, og jeg litt I stuss over disse tomme truslene fra Irans leder Ahmadinejad. Altså, han sier at hvis dere ikke stopper sanksjonene mot Iran, så stopper vi eksporten av olje til Vesten. Men det jo ingen som kjøper olje fra Iran nå, nettopp på grunn av de sanksjonene, så hvorfor tror han? Det kan minne om situasjonen I Irak før USA angrep dem I 2003, da Irak var lammet av sanksjoner. Vi skal se hvor langt vi kan dra den parallellen der, om vi kan bruke historien til å se om det brygger til ny krig og konflikt mot Iran. Det snakker vi om straks. Og så skal vi trøkke på med litt god gammeldags livsvisdom, reporter Hans Christian Hyrve. I høyeste grad. Nå ser ikke jeg på meg selv som en livsvis, men som en båbringer. For livserfaringen vår, den befinner seg på Grünerløkka seniorsenter. Dit jeg straks på vei. Hver måndag så kommer jo seniorsenteret, seniorpanelet vårt på Grünerløkka. De kommer inn I programmet, setter samfunnet vårt på plass. Ja, litt sånn høye på vafler og kaffe. Hva skal dere snakke om I dag? I dag prater oss om politisk TV-reklame. Vinstre, Høyre og FRP mener at oss må offne opp for det. Jeg lurer jo på, vil det politiske engasjementet blant TV-slaver, særlig dem, vil det fyke I været, eller vil parti med god økonomi få et stort fortrinn framfor andre? Ja. Mm. Og dessuten, ja, så skal vi prate om norsk asylpolitikk. Oi. Det jo evig aktuelt, og særlig nå aktuelt. Særlig nå. Men du, det jo ingen grunn til å sitte her og kose seg. Kom deg på jobb. Ja. Kom deg ned på seniorsenteret. Vi andre derimot, vi kan, ja, kan for eksempel strekke litt på kroppen til Bob Sinclairs La La Song. Oh, yeah. What's up, world? It's the Master G, y'all. Sugar Hill Gang, Wonder Mike, and Diggity. I'm out here with my man, Bob Sinclair. Let's do it.